Så hva jobbes du med i disse dager da? Er det noe spesifikt? Ja. Ja, nå kan vi si hva det er. Nei, ja, nei, altså jeg holder jo på med... Altså... Ja, det liksom etterlatenskapet han har tatt, altså den engelske versjonen av Nilboka har tatt fantastisk lang tid, for at oversettelsen var så forferdelig dårlig. Så jeg må ha skrevet den på nytt egentlig. Ja. Og det er veldig slitsomt, for at du oppdager ikke alle feilene i oversettelsen, ikke sant? Ja. Men den er nå, du vil si, den gikk jo den endelige korrekturen i dag, tror jeg. Åja, spennende. Ellers så driver jeg og gjør ferdig den der boka om The Rise of Modern World, da, som jo har vært livsprosjektet de siste 20 årene, men som jeg er utsatt hele tiden, på grunn av at det kommer til opp andre ting. Vil du si noe om det, eller? Altså som livsprosjektet? Det virker som alle prosjektene dine har vært sånne livsprosjekter. Ja, det er det, på en måte. For det er, på et vis er det det. Det er det som er det jævlig, han har sagt. Men det er jeg også ferdig med, ikke sant? Altså, det er 2-3 ukers arbeid, men det er så vanskelig å få tid til det. Ja. Så da sender jeg det bort. Altså, det er jo, men nå driver jeg om å organisere hele boka, for at jeg fant ut at strukturen var ikke optimal. Nei. Og det er en kjempejobb, ikke sant, når du først begynner med det. Ja, man tenker jo at det er en liten jobb først, at man bare skal flytte litt kapitlet frem tilbake, og så blir det liksom masse følgefeil. Ja. Altså, men jeg var jo klar over det da, men jeg tror det har vært nødvendig. Eller, nødvendig har det kanskje ikke vært, men jeg tror det har vært nyttig. Så det er jo de to tingene egentlig som jeg kan... siden om, og så har jeg noen, andre prosjekter. Så liker du å ha flere prosjekter samtidig, sånn at hvis du går lei det ene, så kan du hoppe litt frem og tilbake? Eller er du sånn superfokusert på ett prosjekt av gangen? Nei, jeg vil si at jeg både er superfokusert på ett prosjekt av gangen, men samtidig hopper fra prosjekt til prosjekt. Den beste kombinasjonen. Og grunnen til at jeg gjør det, er at det så blir du litt lei av det, ikke sant? Mm. Men også fordi at jeg jobber med veldig forskjellige ting. Og det ene dreier seg om materielle strukturer, ikke sant, med vann samfunnsrelasjoner i lange tidsspenn. Altså jeg er opptatt av ikke sosiale variabler, men også sosiale variabler, så klart, men altså strukturer. Mens andre er veldig mye ideer, og i Norge, så det å hoppe fra idehistorie til strukturell geografisk historie, da, tror jeg er fruktbart, rett og slett. For at da kommer du med nytt blikk tilbake til hovedprosjektet ditt hver gang. Så tenker du at, var det noe så smart dette da? Og det å ta høyde for mange flere forhold da, enn du ellers ville gjort, hvis du bare hadde holdt på med det ene, tenker jeg. Så jeg tror at den vekselvirkningen, altså når det er så forskjellige ting, så kan den vekselvirkningen fungere stimulerende, da. Intellektuelt sett og åpnende, på et vis. Det er i hvert fall det jeg tenker. Og man blir jo fortsatt trøtt og blind på det man jobber med også i lengden. Da. Så klart. Ja. Så kunsten er jo også hele tiden kommet tilbake til det du holder på med, og se det med nytt blikk. Det er slitsomt, for det må jo da ikke få kaste mesteparten. Men i og med at du jo selv er den beste kritiker, det er jo sånn, stort sett. Så tror jeg at, ja, for meg har det i hvert fall fungert. Er du sånn nådeløs kritiker overfor deg selv, altså en perfeksjonist? Vet ikke hva, altså det er litt dumt å si at man er nådeløs kritiker overfor seg selv, for det høres litt rart ut, men jeg tror jeg er ganske kritisk mot meg selv, ja. Det tror jeg. Og tåler kritikk ganske godt når det gjelder hvordan jeg skal gjøre ting i stedet, eller bedre. Nei, så der har jeg ikke noe hang-ups, overhovedet ikke. Fordi at altså alle som holder på med særlig faglitteratur vet jo at hver eneste gang du gjør det, kan det bli bedre. Du kan alltid skrive en setning, nesten alltid i hvert fall, bedre enn det den er. Ja. Og i og med at man da samtidig tenker sånn at det er gjennom skriving at man virkelig blir klar over hva det er man har funnet ut, og også hva man ikke har funnet ut. Så er den evige skriveprosessen, det å gjøre det på nytt igjen, på nytt igjen og på nytt igjen, slitsomt, men igjen for meg så har det i hvert fall vært, det er sånn som jeg har vært vant til å jobbe da, og har alltid gjort det egentlig.
Er det liksom en del av det å lære å skrive og skrive prosessen, at man må bare av og til si at ok, nå det ferdig, og så får heller bare lære av mine feil til mitt neste prosjekt, og så forbedre seg sånn? Ja, nei, altså, nei, det klart du må jo si stopp en gang, ikke sant? Og når jeg ser på ting jeg har gjort, så tenker jeg at jeg sa kanskje stopp for tidlig. Er det noen sammenhenger også at jeg sa at det stopp for sent? Altså, det var ikke nødvendig å holde på den siste halvåret eller de siste par månedene. Men som regel så er det sånn at du alltid kunne holdt på litt lenger. Mm. Men i og med at livet er begrenset, og du kan ikke regne med at ting er perfekt. En bok vil alltid ha feil, for eksempel, etter min mening. Da. Mm. Og særlig vil det være sånn, og det har jeg oppdaget også, at når man holder på med faglitteratur, og det er begrensete muligheter for korrekturlesning, forlagene har ikke ubegrenset med penger, jeg har ikke ubegrenset med penger, sånn at det vil alltid være feil som slipper igjennom. Mm. Målet må jo være at de feilene som slipper igjennom ikke er avgjørende for fortolkningen. Mm. Og det ville vært veldig dumt, men feil vil det da alltid være, men det er veldig irriterende når du ser det etterpå. Altså uansett hvor små det måtte være. Ikke sant? Veldig irriterende. Du er jo åpenbart produktiv, for det er ikke sånn at du kan ha dvelt for lenge med alt for mange av prosjektene dine, for du har jo har du oversikt hvor mange bøker og TV-dokumentarer og ting ja, du har produsert? Ja, TV-dokumentarer har jeg ganske oversikt over, fordi det er lett å telle. Men akkurat antall bøker og sånn, det er litt avhengig av hvordan du teller, men det er ganske mange. Mm. Og så er det ikke alle som jeg har skrevet selv heller, alene. Det er noen som har redigert det. Ikke sant? Jeg har jo gjort et 12-bindsverk, ikke sant, om mann og historie. Mhm. Det er klart at jeg har ikke brukt så mye tid som de 12 bindene skulle tilsi, for at jeg har redigert hvert enkelt bind, men også hele serien. Da. Men, en del av den type sånn redigerte ting har jeg vel ikke helt oversikt over. Og sånne rapporter og sånne ikke oversikter. Mm. Men stort sett vet jeg det. Men vi snakket jo litt på telefonen at det er jo en veldig stor forskjell det her med å være sitt eget skriveprosjekt, skrive bok, kontra det her med en dokumentarserie, jobbe med TV. Det er jo to helt forskjellige måter å jobbe på. Selv om det er jo, kanskje man prøver å få frem mye av det samme stoffet, og samme funnene, og samme tankene, og sånn, så er det jo to helt forskjellige presentasjonsmåter. Ja, nei, det er jeg helt enig med deg i. Og på hver sin måte veldig interessante. Mhm. Det er klart at når du skriver bok, så er det alene. Og på en måte veldig enkelt. Og virkemidlene er få. Når du lager film, så har du mange, mange flere virkemidler. Og det er jo det som er det spennende, ikke sant? Du har musikk, du har bilder, du har klipp, du har samspill med tekst og bilder og sånn. Sånn at det er en helt annen skapende prosess, vil jeg si, det å lage film. For at det har mange flere elementer. Mhm. Og det er også lettere å gjøre det samme med andre. Og det er jo så klart litt innimellom i hvert fall gøyere enn å bare holde på selv. Mm. Men jeg tenker jo da på det å lage disse dokumentarfilmene som forskning, da, ikke som formidling. Jeg har vært veldig tydelig på det overfor meg selv. Det er mulig at det er en illusjon, det er mulig at det er bare noe jeg forteller meg selv for å lure meg selv. Men jeg har tenkt sånn hele tiden at jeg formidler ikke gjennom disse filmene noe jeg allerede vet. Mhm. Og liksom forenkler overfor et publikum som ikke skjønner kompleksiteten i en boktekst. Mm. Nei, jeg tenker sånn at det å plassere seg selv i denne situasjonen, at man kommuniserer med helt andre typer publikum, om det så er det internasjonale publikum når det gjelder vann, eller et mye større publikum når det gjelder bistand, så krever det nye problemstillinger. Man blir tvunget til å se det på litt andre måter. Man må kanskje finne frem, undersøke nye ting også. Mm. Så jeg er jo oppfattet, altså jeg er mot det der vanlige skille da, mellom forskning og formidling. Jeg mener at det er veldig mekanisk. Først forsker man, så formidler man. Mm. Fordi at forskning er jo utenkelig uten formidling. Det er bare spørsmål om hvem du formidler det for. Mm. Om det er andre forskere, de som sitter på gangen, eller om det er publikum, et norsk publikum, et internasjonalt publikum. Uansett, så formidler du. Mm. Og jo mer bevisst du er over den
kommunikative situation du står i, som jeg kaller det da. Altså, hvem det du kommuniserer med? Jo mer produktivt, tenker jeg, kan den relasjonen bli, fordi at da tvinges du til å stille nye spørsmål, til å gjøre andre sammenligninger enn det du ellers har gjort, se kanskje litt annerledes, ting du vant til å se på et bestemt vis, og hvis du tenker, ja, det en kineser skal si dette, kan du da beskrive Norge på den måten, som du vant til, eller må du tenke på en litt annen måte, og vice versa. Så ja, nei, jeg synes jo det har vært veldig gøy da, å lage de filmene, jeg må si det. Ja, musikkvalg, ikke sant? Altså, du har jo musiker selv, har jeg funnet ut. så det er jo fantastisk spennende, ikke sant? Altså, hvilken type musikk er det som passer til forskjellige typer filmer og bilder og sånn? Det er nesten den dessertjobben, da. Dessertjobben er det ikke, det er jo en veldig viktig jobb, men det kommer kanskje litt ute i prosessen, eller for mange? Ja, når det gjaldt reisevannshistorie, så hadde vi en stor diskusjon, husker jeg. Jeg vet ikke hvor interessant dette er. Men en stor diskusjon om hvilken type musikk skulle vi ha. Mm. Fordi at dette var en film som vi reiste til 30 land, omtrent til 25 land, og filmet. Og dette var en fortelling som jeg i hvert fall fra starten av, selv om ingen av oss trodde på det, men fra starten av så sa vi at dette skulle være en film som kineserne kunne se like mye som nordmennene. Ingen trodde at den kom til å bli vist i Kina, men bare som en intellektuell øvelse. Dette skal ikke være Norge rundt. Det skal handle om et globalt fenomen, nemlig forholdet mellom menneske og vann, og en global audience, eller hva du kaller det. Mm. Så hvilken musikk skulle du da bruke? Skulle du bruke pakistansk musikk når vi kom til Pakistan, eller pling-plong Kina-musikk når vi kom til Kina? Og, ikke sant? Mm. Eller skulle vi velge mest mulig universelt? Og jeg gikk jo da inn for det siste. Hva er universell musikk da? Nei, det kan du si. Men altså, en musikk som ikke er, i hvert fall, vi endte opp med fotografen som Anders Leine, som kom opp med Philip Glass. Og det synes jeg vi var et perfekt valg, og jeg synes også det var, det passet veldig, veldig godt til stoffet. Fordi at, jeg oppfatter det som, altså det er ikke noe, du kan si at klassisk musikk er et vestlig produkt, men det er i hvert fall mye, mye mer universelt da, enn folkloristisk, etnisk, kulturelt bestemt musikk som jo hadde vært alternativet. Mm. Og på den andre filmen så var det Bygge Wesselsoft som komponerte musikken. Ja. Og han fant da, synes jeg, en veldig god løsning på det, fordi at da var vi også opptatt av å lage en musikk som var universell. Den filmen heter Reisevannets fremtid, og igjen reise til 30 land eller noe sånt, 25-30 land. Og det måtte ha en global, altså det måtte ikke være for nær knyttet opp til, altså det måtte ikke stykkes opp, for at vannet er universelt, men det har sine særtrekk. Mm. Men vi ville ikke overdrive særtrekkene, ikke sant? Ja. Og det løste han, synes jeg, på en veldig god måte, fordi at han, det er noen veldig sånne, ja, veldig fine musikkstykker der, men som samtidig har litt sånn lokal, regional eller nasjonal koloritt, da, kan du si. Altså, Venezia, du hører at det er litt venesiansk, men det behøvde ikke være det. Hvis du skjønner? Ja, ja, ja. Så det, igjen, altså, et eksempel da, på hvordan det har drivet med dokumentarfilm er litt annerledes, men veldig spennende, synes jeg. Men den formidling, tilbake til den formidlingsbiten, altså, fordi jeg vil tro for nesten alle akademikere, så begynner vel en akademisk skrivekarriere med å skrive for andre fagfolk og lærere og mentorer og sånne ting, også, før man begynner å henvende seg til et publikum. Er ikke det den vanligste rekkefølgen, eller? Jo, men det gjorde jeg også på et vis. Ja. Selv om jeg, altså, men det kom kanskje, altså det ble publisert i en annen rekkefølge enn hvordan arbeidet ble foretatt da. Altså, jeg hadde jo tatt doktorgraden og hadde jo skrevet bøker, og var så å si ferdig med en bok som heter Angel Mercy, og Development Diplomat, som jo er en sånn
teoretisk metodisk bok om hvordan man kan studere det internasjonale bistandssystemet. Mm. Den kom ikke ut før i 98, men den ble skrevet 96. Mm. Og den nye boka, Riven Island Age Obiter, som jo jeg oppfatter som, den var jo også skrevet veldig tidlig, men den kom først ut i 2004 eller et eller annet. For det tar veldig, veldig lang tid å kjøre sånne bøker gjennom det engelske forlagssystemet. Ja, gjør det da. Hva er grunn til det da? Nei, grundighet. Kanskje type forlag, jeg vet ikke. Mm. Men det tok tre år, i hvert fall. Fra du leverte det til det med bok. Mm. Så den vannes, den første dokumentarfilmen jeg lagde, det var jo Reisevannets historie, og det var jo egentlig ikke mitt initiativ, eller det var Universitetet Bergen sitt initiativ. Mm. Så da inngikk en avtale med NRK for første gang, tror jeg, mellom et universitet og NRK om å lage en dokumentar, og de ville at jeg skulle lage den. Fordi at det var ikke så mange... Altså, de ville bare lage en dokumentar, og så var det ikke så mange aktuelle muligheter. Så spurte de meg. Og sånn skjedde det. Spennende. Skal vi hoppe noen gode år tilbake igjen? Jeg vet ikke hvor det blir naturlig og hvor langt, men det kan jo du vegge litt. Men altså, likte du å skrive som tenåring? Nei. Du gjorde ikke det? Nei. Hva var interessene dine som tenåring? Jeg likte og likte. Jeg hadde ikke noe forhold til det. Nei. Nei, jeg holdt meg på med det. Sparket fotball, hørte på musikk, gikk på fest. Altså, det var veldig enkelt, egentlig. Du hadde ikke noen sånn akademisk drøm, eller visste du hva du skulle komme til å bli eller jobbe med? Nei, det var senere. Det var, altså... Det kommer an på når du mener, men altså, som ungdomsskoleelev, for eksempel, så hadde jeg... Jeg visste jeg ikke skulle bli bilmekaniker, det forstod jeg. Det var noen ting jeg visste at jeg ikke kunne bli. Ja. Men jeg hadde ingen tre planer eller noe. Det jeg kan huske nå i hvert fall. Du var ute i skolegården, du var ikke i biblioteket. Absolutt ikke. Nei. Og så da, for det, så må du bare arrestere med seg og få til feil, men da, altså du ble ganske tidlig alder inn i med en politisk interesse. Ble du dratt inn i et politisk miljø, eller var det du som oppsøkte det politiske med, hvem dro hvem der? Det var vel en kombinasjon, men ikke sant, jeg vet ikke hvor... Det er klart at det som skjedde på 60-tallet og begynnelsen av 70-tallet, det er veldig lenge siden. Mm. Og det har blitt veldig sånn mytologisert og kanskje romantisert. Og også, hvordan da? Noen, ikke sant, 68, altså Woodstock, altså det er en del sånn. På den ene siden og på den andre siden, perioden med galskap og ekstremisme. Mm. Men jeg tror at for det fleste av oss, i hvert fall for meg, så var det jo dette ganske enkelt på et vis. Altså, jeg husker jo første gang jeg ble hva jeg kan kalle ordentlig interessert i politikk. Selv om jeg må ha vært litt interessert i politikk tidligere, fordi at på folkeskolen, eller barneskolen som heter nå, så ble jeg en eller annen underlig grunn kalt Lumumba. Hva betyr det? Lumumba var navnet til en afrikansk frigjøringsleder i Kongo, som ble skutt. Og var liksom symbolet på afrikansk frigjøring på begynnelsen, altså på det tidspunktet. Så jeg må da på et eller annet vis ha uttrykt støtte til denne personen, i og med at jeg da på kløfta på skolen der, i hvert fall en kort periode av noen, gikk under navnet Lumumba. Så jeg må ha hatt en eller annen... hang up på et eller annet vis, eller en eller annen interesse, da, som jeg ikke nå kan huske. Men det var jo Vietnamkrigen som i alt for alle, jeg husker jeg leste, jeg var akkurat 14 år, jeg var bursdagen min, så husker jeg leste en artikkel i VG om amerikaner som har bombet et vannanlegg i Nord-Vietnam, og hvor hele poenget var å ødelegge for de menneskene som bodde der, altså angrep på sivile. Mm. Ekstremt brutalt, ikke sant? Og dette var jeg på et tidspunkt hvor kunnskapen om verden var utrolig grunn, i hvert fall, for de fleste av oss. Mm. Det var nesten ikke... Altså, det var veldig,
vanskelig å skaffe seg informasjon. Det ikke sånn nå, ikke sant? Nå var kildene var hovedsakelig radio og ja, ja. Aftenposten. Nettopp. Og det hadde ikke noen tingene på internasjonale aviser, bortsett fra der jeg bodde, så var det en internasjonale avis, husker jeg. Det var New Musical Express. Mm. Den musikkavisen som kom. Yes. Ellers så var det nesten ingenting. Hvis du bodde litt ute på landet også, ikke sant? Sånn som jeg gjorde. Så det var jo Vietnamkrigen som jo ikke ble oppfattet som ekstremistisk i det hele tatt. Ikke sant? Her var det et land som ble bombet av Norges allierte. Mm. Med åpenbare store konsekvenser for befolkningen. Og så så du da at det politiske lederskapet i Norge støttet det. Og det var denne diskrepansen da mellom det fredelige Norge, et politisk lederskap som man stelte seg til utgangspunktet hadde veldig stor respekt for, men som samtidig da kunne få seg til å støtte denne krigen mot fattige asiatiske bønder, sånn som vi så det da, eller sånn som jeg uhyre vanskelig å akseptere, rett og slett. Så mer enn en søken etter det ekstreme, så var det mer sånn, nei, dette går rett og slett ikke, altså, hvis du skjønner. Og dette var jo også på tid hvor det var forbudt å gå med langt hår, ikke sant? Altså i Tromsø så hadde skoleledelsen eller nektet ungdom å gå med langt hår. Jeg var den første med langt hår på mitt sted, jeg ble skamklippt. Ikke sant? For at det var en helt annen tid nå. Åpenbart. Så det å liksom være for kulturelt mangfold, det å være for retten til å kle seg noenlunde sånn som du vil, alt dette var opprørsk i perioder på det tidspunktet. Så derfor er det veldig lett å banalisere den radikaliseringen som skjedde på 60- og 70-tallet, uten at det på noen måte skal, det kommer vi sikkert tilbake til, forsvare eksessen og totalitære tenkningen og sånn som utviklet seg etter hvert. Men i utgangspunktet var dette et veldig, det man i dag ville kalt helt mainstream. Ja, det var det jeg tenkte også. Opprør på, eller sånn reaksjoner på ting som rett og slett ikke var, som det er veldig vanskelig å akseptere. Og derfor så endte det selvsagt, altså så gikk det da gjennom mange ulike faser og endte opp et helt annet sted. Men det var ikke sånn at det var en lengsel etter det autoritære eller totalitære eller det ekstremistiske som skapte dette til å begynne med. Det var tvert imot mer anarkistisk, uavhengighet, veldig enkel rettferdighet, vil jeg si da. Mm. For sånn som meg da, som jo jeg er født i 1982, og så leser man om sånn AKP, Rødt på den tiden her, eller Røde Valgallianse, som det kanskje het i gamle dager, tenker jeg. Og var dette her da politiske bevegelser og aktive som da abonnerte mer liksom, mot en kommunistisk retning? Men det, for det er vel det første jeg ville tenkt sånn, utifra hvordan politikken var og er og sånt nå, men så det er interessant da, at det kanskje var mer sånn anarkistisk. Ja, men det var til å begynne med, men okay. Så utviklet dette seg, for at så liksom, hvordan skulle man forklare USAs krig mot Vietnam, og ikke bare i Vietnam, men etter hvert også Kambodsja og Laos, ikke sant? Du hadde portugisernes krig mot afrikanske frigjøringsbevegelser i Mosambik og sørlige Afrika. Du hadde altså et slags sånn generelt opprør, sånn som vi så det da, og som mange andre også så det, i det som man etter hvert kalte den tredje verden, mot Europa og mot Vesten. Dette var på et tidspunkt da Jean-Paul Sartre kunne skrive i forordet til Frans Fanons bok, hvis du kjente den, Jordens fordømte, som var en uhyre innflytelsesrik bok på den tiden, og sa at Europas fremtid er død. Europa, glem det. Har ikke sjans. Og dette var da den ledende, i hvert fall en av de ledende filosofene i verden på den tidspunktet. Og så ble det da forklart med at du hadde en tredje verden som reiste seg i en rettferdig kamp mot det imperialistiske Vesten. Og så man da, hvem var det som støttet disse frigjøringsbevegelsene? Jo, det var jo Maos Kina. Det var der de fikk våpen, det var der de fikk ideologisk støtte, det var de som formulerte denne teorien om at det var ikke vi, altså i Vesten, som nå var det ledende.
Nej, det var de som viste verden sin fremtid. Det var den tredje verden. De virkelige tingene skjedde, ikke sant? Og derfor kan jo Dag Solstad, hvis du kjenner Dag Solstad, ja, ja. Han skrev jo at, og det var veldig sånn klassisk, at det ikke, altså, det den kinesiske bonden som min læremester. Ting har endret seg. Mm. Man snudde historien helt på hodet, ikke sant? Fra å være, fra at Europa og Vesten naturlig var ledestjernen, så måtte Vesten og Europa reddes av den tredje verden. Mm. For det var de som hadde kraft og makt til å ødelegge det systemet som da også skapte ufrihet i Vesten, ikke sant? Så da denne teorien oppstod, så fikk man da et skjema å fortolke verden innenfor, med alle de problemene som skjema alltid medfører. Og i måte hadde Kina og Mao Zedong, som da samtidig stod bak denne kulturrevolusjonen, ikke sant? Som jo var en, noe helt nytt innenfor den marxistiske revolusjonære bevegelsen, som gikk ut på at det er rett, liksom Mao sa jo sånne ting som at det er rett til å gjøre opprør. Hvis læreren ber deg skrive til eksamen når du ikke vil, så gi blaffen å skrive. Altså veldig sånn, fikk vi inntrykk av da. Mm. Anarkistisk nærmest. Altså, opp, altså, det er rett å gå mot strømmen. Det var en av parolene, ikke sant? Mm. Men det som jo selvsagt etter hvert viste seg, det var at dette var et ekstremt totalitært system. Og som var bygd opp omkring veldig, veldig enkle forestillinger som vi ikke hadde merket oversikt over eller forstod. Sånn at mange av oss, altså jeg prøver ikke å gjøre noe, det var ikke noe, det var ikke noe heltemod med noe av det vi gjorde, det var veldig enkelt som jeg sa, det var det skulle nærmest mangle om vi ikke tok de standpunktene som vi gjorde, sånn tenker jeg nå etter de da. Mm. Du hadde vært litt avstumpa hvis man hadde reagert annerledes. Det vil kanskje de si som støttet USA være helt uenig, men altså vi, for det var det også folk som gjorde det, som selvsagt også hadde gode grunner for det. Men i hvert fall så ble det da etablert en fortolkningsmodell av verden som etter hvert ble mer og mer total, og som ga svar på nærmest alle ting. Hvor historien skulle gå igjen, ikke sant? Hvordan historien ville utvikle seg, hva som var Norges rolle i denne verden. Altså, den forklarte alt. Og da var det på en måte, og i det øyeblikket man oppdaget det, så oppdaget man jo at man hadde havnet et helt annet sted enn det man egentlig hadde planer om. Mm. Ikke sant? Gir dette mening? Ja, ja, absolutt. Jeg lurer på hvor lenge liksom pågår denne politiske reisen din da, i 10-årene og 20-årene. Hvor lenge? Nei, altså jeg var vel litt sånn ut og inn av bevegelsen, men så gikk jeg jo inn med hud og hår av den her sagt. Og det, hun må også huske på sånne ting som er lett å glemme, ikke sant? 1973, da var det kuppet i Chile, hvis du, ikke sant? Da var det valgt, det var en som heter Salvador Allende, som var en slags sosialdemokrat, som hadde vant flertallet. Og så ble det begått et kupp mot han, og vi mente jo allerede da, og der ble det etterpå, har det også blitt dokumentert, at det var Kissinger og Nixon som stod bak det. Altså, de ga grønt lys. Og dette var 11. september 1973. Og samme høst kommer Kissinger til Oslo og blir gitt fredsprisen. Etter å ha bomba Laos og Kambodsja tilbake til steinalderen, ikke sant? Sluppet mer bomber over Asia enn det ble sluppet bomber over Europa i 2. verdenskrig. Altså et fattig, nå snakker jeg sånn som vi tenkte da, ikke sant? Mm. Et fattig bondefolk i Asia. Og så gir altså Nobelkomiteen Kissinger fredsprisen. Uhyre provoserende. Hvis du tenkte sånn som vi da tenkte, ikke sant? Og han, Tom Lehrer, som du sikkert kjenner til, den amerikanske sangeren som sa at satiren er død. Det er ikke mulig å komme på opp noe mer absurd. Mm. Enn at man gir Henrik Kissinger fredsprisen. Og nå kan man si at Henrik Kissinger har spilt veldig mange forskjellige politiske roller opp gjennom historien. Sånn at dette er ikke en forskjell på en total vurdering av Kissingers historiske rolle. Men opplevelsen av at norske politikere ga Kissinger fredsprisen etter å ha bombet
Asia sønder og sammen, eller deler av Asia sønder og sammen, og stått bak kuppet mot en demokratisk valgt president i Chile, var, altså hvis du lurte på hva du ville, så var det ikke like usikkert etter at det skjedde, for å si det sånn. Hvis du ser. Men var det en splittelse blant ungdom og sånt, eller var det veldig... Ja, nei, det er klart det var det. Var det den eldre generasjonen mot den yngre generasjonen, eller var det... Jeg vet ikke akkurat, nei, altså, alle var jo ikke, men jeg hadde jo da blitt veldig politisk interessert, ikke sant? Som veldig mange andre var på den tiden. Så jeg, som veldig mange andre, la merke til sånne ting, og ble opprørt av sånne ting. Og det var jo da hendelser av denne typen som da gjorde det mulig å rettferdiggjøre over seg selv. Mm. At man holdt på med det man gjorde. Og så jeg var da med i hjemmevelsen altså på slutten av de siste årene var jeg veldig kritisk, det vil alle vite, som gidder å undersøke. Men jeg hang med, ikke sant? Men jeg slutta da, jeg gikk ut da på slutten av 70-tallet og skrev da bok om dette, som du kanskje har lest, ja. Eller hørt om. Jo, jeg ga ut en bok, det var den første boka, tror jeg, om ML-bevegelsen, som het, eller i hvert fall en av de første som var. Altså, jeg samlet en del personer som alle hadde vært med, og hvor målet var å skrive en bok om ML-bevegelsen, hvor vi ikke skulle skrive om guden som sviktet. Altså, Allah, Köstler og alle de som hadde skrevet om, hvor man skyldte på alle de andre. Vi sa, det var med vi som sviktet, altså, hvordan var det mulig? Uten at vi prøvde å verken... Jeg har et forord i den boken som heter Historiens dommer, eller Historiens fange. Altså, hvor da hele prosjektet var å finne ut at, eller var å dokumentere at, ja, vi var på en måte historiens fanger, men vi var åpenbart også, i hvert fall ønsket å plassere oss selv i posisjonen som liksom kunne dømme mellom rett og galt. Men i ettertiden er det også veldig lett å bare fordømme uten å gå inn i og forstå hvorfor ikke mer idiotiske mennesker enn andre, ikke mer autoritetssøkende mennesker enn andre, ikke, altså det var ikke noe spørsmål, hvorfor så vil jeg på også, det var ikke noe spesielt på oss, sånn psykisk, eller det var en samling med veldig mange forskjellige typer folk. Så nettopp derfor må man da prøve å forstå det mer. Prøve å forstå det da. Mm. Og jeg vil jo da si at det å prøve å forstå embedelsen er jo samtidig også en måte å forstå selv islamister og andre folk som i inntrykksvære år slutter seg til bevegelser som de kanskje etter en stund, eller etter noen år, eller vi ser at det var helt feil. Altså, det var rett og slett et gigantisk feilstrinn. Og jeg vil jo si at det var, altså mange sier at man ikke skal angre over ting man gjør, men jeg må jo si at jeg angrer vel ikke, men altså, det var ikke noe spesielt, det var ukloke ting, som jeg mener jeg, både sa og sto for, og som jeg ikke burde ha sagt og stått for. Men er det som man kommer inn i sånne sterke bevegelser, og gjerne med venner, og man investerer mye tid, og er det noen sånne gode metoder man kan egentlig sjekke, som for eksempel hvis man abonnerer på samtlige ideer innenfor en ideologi eller en bevegelse, at man kjøper alt med hud og hår, da, enn å være litt enig i den saken, litt uenig i den saken, har et mer nyansert bilde av hva man egentlig står for og hva man mener. At hvis man, som du også sa i den podcasten jeg nevnte her i sted, at hvis man på et tidspunkt plutselig står og bare sier som alle de andre, bare snakker som alle de andre med et ferdig innlest budskap, altså, og jeg pleier ofte sånn nummer at hvis du er vegetarianer, så kan du ofte gjette liksom 10 andre ting du også, og sannsynligvis kanskje hva stemmer og hva du gjør og hva du mener om disse tingene. At det blir kanskje at du kjøper en politisk pakke da, hvor du abonnerer på kanskje andre sine ideer, ferdig uttenkte tanker og sånt, at det er lite originalitet rundt det. Kanskje er det en god sånn sjekkpunkt på om du har forsvunnet inn i en politisk bevegelse som har liksom dratt deg inn med hud og hår, at det ikke er et sunt sted å være på sett og vis, hvis det ga mening?
Ja, nej, alltså detta var ju en alltså en del såna politiska ideologiska bevegelser den typen. Står ju nettopp för ett har en altomfattende teori om det meste. Ikke sant? Og det som var tilfelle med den internasjonale maoistiske bevegelsen, altså den norske maoistiske bevegelsen var i stort sett et importprodukt. Ikke sant? Det fantes tilsvarende bevegelser i nesten alle europeiske land, noen litt sterkere, noen litt svakere. Men den hadde så klart en del nasjonale særtrekk, som sånne bevegelser alt ville ha, men det var først og fremst et importprodukt. Ikke sant? Mm. Ideene kom fra Kina. Det er litt interessant nå, da, men ideene kom fra Kina. Mm. Og det som da var det helt sentrale i hele kulturrevolusjonen og i Mao Zedongs bidrag, som det da på det tidspunktet ble kalt, til den marxistiske teorien, det var jo nettopp at alle ideer tjener enten borgerskapet eller arbeiderklassen. Og hvis du først kjøper den forestillingen, at alle der, uansett hva de gjør, tjener enten de onde, altså dette er paralleller til mye av det som foregår nå, ikke sant? Eller de gode. I det øyeblikket du er fanget av den måten å se verden på, da er det veldig, veldig vanskelig å distansere seg fra deler av det. Mm. For at du må enten, altså det er på en måte ikke noe mulighet, du må ut, eller du må akseptere det. Og virkeligheten er jo ikke binær. Nettopp. Men, altså, men det er jo det som er, det er en av grunnen til at sånne bevegelser opp gjennom historien også har blitt veldig sterke, ikke sant? Mm. Og du har jo, det er klart at dette kan jo sammenlignes med mange andre politiske, religiøse, nå vil ikke jeg si at dette var en religiøs bevegelse, men det er klart det hadde en trekk av en religiøs bevegelse, men jeg mener at det er overdrevet. Men det har noe med ideologier som ikke bare søker den totale forklaringen, men som selv beskriver seg som besitter av ikke bare den totale, men den endelige forklaringen. Det er jo det er helt, altså, hvis man ser det utenifra, så er det jo helt merkelig, ikke sant? Altså at det er mulig å kjøpe sånne ideer, men da overser man altså denne gradvise prosessen som oppstår ved at man reagerer på noe. Mm. Og så ser man da hvem er det som gjør noe med det. Reagerer på noe, og hvem er det som gjør noe med det. Og så blir man da en del av en politisk bevegelse som plutselig kanskje er helt annerledes enn det man i utgangspunktet trodde at den var. Og som man heller ikke hadde noen forutsetninger for å forstå hva var før man hadde erfart det over en stund. Du satt en parallell til dette i nåtid. Hva tenkte du på da? Jo, altså nå tenker jeg på altså, jeg har vært litt opptatt av godhetsregime, for eksempel. Jeg har vært opptatt av godhetstyranniet, som jeg snakker om, eller av hvordan fortolkninger av verden antar en sånn sterkt dogmatisk karakter, altså fortolkninger som har ekstremt stor betydning for hvordan man forstår verden og Norge og verdens betydning. Altså, vi kommer sikkert tilbake til det. Mm. Og du kan si at når Mao Zedong snakket om og når maoismen snakket om klassestempel, altså eller klassetilhørighet, eller at alt deler seg i to, og at det er enten det ene eller det andre, så minner jo det om så klart veldig moraliserende diskusjoner i dag også, hvor det er sånn at det er noen spørsmål som per definisjon er moralsk rette. Og det er noen standpunkter som per definisjon oppfattes og beskrives som moralsk forkastelige. Og så går man da ikke inn i en konkret diskusjon kanskje om at virkeligheten er kanskje litt mer mangfoldig, litt mer uklar, det er ikke så enkelt allikevel. Altså denne tendensen eller denne hangen til å forenkle kompliserte samfunnsmessige spørsmål til moral var kanskje ME-bevegelsen en veldig tydelig eksponent for, men overhovedet ikke den eneste. Mm. Er mor og barna et sånt eksempel på en sånn
type ting i nåtid? Jeg vet jeg ikke noe om egentlig. Altså, jeg vil heller... jeg har en... Altså, en av grunnen til at jeg skrev det internasjonale gjenbruddet, det var jo en samtale som jeg hadde med noen middag nede i Son. Jeg skrev den et sted hvor lederen av en tidligere leder av flyktninghjelpen og Røde Kors og av utlendingsdirektoratet, vi diskuterte da flyktningene i Middelhavet. Og han da mente at vi måtte satse på å bringe 10.000 flyktninger fra Midtøsten til Norge med flybro og hente dem hit. Og så sa jeg at er det virkelig den smarteste løsningen gitt at penger en begrenset ressurs? Og at det må være poeng å ikke prøve å organisere brain drain fra utviklingsland eller fra ikke utviklede land eller fra land i Midtøsten til Norge. Kan man ikke da tenke seg at man heller bruker disse pengene mer effektivt i nærmiljøene, sa jeg. Som jo har vært en tradisjonell politikk for FN-systemet alltid. Jeg jobbet i sin tid for FNs høykommissær for flyktninger, og det var jo aldri snakk om at man skulle sende flyktninger fra Uganda til Norge. Nei, de kom over grensen til Sør-Sudan, og der jobbet jeg, og der var det snakk om å holde dem der så lenge som mulig, før vi kunne kjøre dem tilbake i lastebiler til der de bodde. Hvilket vi gjorde. Det var helt utenkelig, liksom, helt vurdere at man skulle begynne med luftbro til Europa. Det har aldri vært... I Sør-Sudan, da du var der, hvilket år er vi da? Begynnelsen av 80-tallet, 84-85. Det var altså etter Amins ble styrtet i 79, ja, dette er en lang historie da, så kom jo mange av de flyktningene som hadde støttet, eller mange av de som hadde støttet Amin, som bodde i Nord-Uganda, de flyktet over til Sør-Sudan. Så da, ja, jeg hadde ansvar for 10.000. Ja, hva brakte deg ned dit utgangspunktet? Nei, det er vel det som brakte meg ned dit først og fremst, det var vel to ting. Det var at den eneste måten å studere Nilen på i Sør-Sudan, jeg var spesielt opptatt av noe som heter Jonglei-prosjektet, altså en gammel plan som britene hadde utviklet eller kommet på allerede på 1890-tallet om å bygge en helt ny Nilen tvers gjennom verdens største sumpområde for å skaffe mer vann til jordbruket i Egypt på 1890-tallet. Og det var det prosjektet som jeg hadde skrevet om i hovedoppgaven, men noe som jeg var veldig, veldig fascinert av. Og det eneste måten å komme ned til Sør-Sudan på grunn av at det var krig, det var å jobbe med bistand. Så da fikk jeg jobb i FNs høykommissær for flyktninger. Så det var egentlig den viktigste årsaken til at jeg var der. Hva så du, hvor lenge var der, og hva så du, hva lærte du? Nei, jeg lærte jo selvfølgelig veldig mye. Altså, det ene er den historien som du viste til i stad, ikke sant? Altså, jeg hadde jo aldri forsket på det jeg gjør, hadde det ikke vært for erfaring fra Sør-Sudan, vil jeg tro. For det første så, ja, dette var jo et internasjonalt bistandsmiljø, jeg jobbet i FN, var litt på kant kanskje med noe av livsførselen i blant deler av, altså det var sånn ekspertmiljø, hvis du skjønner. Men samtidig veldig, veldig mye hyggelige folk, veldig mange folk som ønsket å gjøre gode ting. Og jeg samarbeidet da med Kirkens Nødhjelp, fordi at det var den organisasjon som FN hadde hyret opp, så å si, for å gjennomføre FNs politikk. Så jeg hadde jo også mye med dem å gjøre. Og veldig mange flinke folk og interesserte folk på alle mulige måter. Men det som da slo meg etter hvert, det var at uansett hvor man kom fra, uansett hvem man var, så snakket man mer eller mindre likt. Hvordan da sånn? Altså bistandsjargongen, ikke sant? Ja. Altså people's participation, bottom up, you name it. Og husk på, dette var kanskje et av de minst utviklede områdene i verden. Altså det var ikke telefon der, det var ikke fjernsyn der. Skulle vi ringe, så måtte vi opp i lufta for å ringe hjem. Altså måtte ha privatfly opp i lufta for å kunne ringe hjem, eller så måtte du bruke radio, som igjen gikk til Nairobi, som igjen da kunne sendes videre til Norge. Altså,
ekstremt forskjellig fra den moderne verden. Mm. Og det ble også da i FN-systemet oppfattet som en slags asshole. Og dra til Sør-Sudan, det var liksom, det var bånd i bøtta. Ja. Mens jeg ville dit av den grunn som jeg sa i sted. Sånn at dette var et veldig fattig område, og i tillegg kom da flyktninger fra Uganda som ikke hadde noe bedre. Og da var det da en dag hvor jeg hadde møte blant disse flyktningene, som det, vi hadde jo det, eller jeg hadde i hvert fall det ganske ofte, for jeg likte å reise ut og dra ut til flyktningleiren der. Og så merket jeg plutselig at det var en fyr som sa, let to see the white man. Altså, let to see the white man. Altså, det var da rart, men jeg skjønte det jo for så vidt også, fordi at det var jeg som hadde pengene. Jeg var 30 år, visste ikke så mye om Sør-Sudan, men hadde da autoritet fordi at jeg hadde penger, som ikke var mine egne engang, men som var FN-systemets. Men så, mens jeg da drev og snakket om hva man skulle gjøre, og brukte da disse begrepene, så, altså, så bare merket jeg, og det er sånn sjokkartes opplevelse, sier, det er en fransk historiker som heter Brodel, som sier at noe av det viktigste som skjer, det er noe du får, som forskningsmessig, det er noe du får en sjokkartet opplevelse. Og dette var en sjokkartet opplevelse, for at jeg snakket, og så oppdaget jeg plutselig at jeg kan sørne til om jeg ikke holder på lenger. For at jeg, det jeg sa, det var, jeg skjønte at det var meningsløst for dem, og egentlig også for meg. Det var sånne ord som bare strømmet ut av munnen min, som egentlig ikke hadde noen ordentlig mening. Mm. Ikke for meg, og langt mindre for dem. Men de måtte late som det hadde mening. Fordi at det var jo forutsetning for at de skulle få støtte og hjelp, og så videre, og så videre. Ikke sant? Sånn at det var en relasjon bygd på ja, det var en på et språk som da jeg fant ut at jeg var nødt til å finne ut mer om, rett og slett. Fordi at hvorfor var dette språket så mektig når det ikke betød noe? Eller når det var så full av sjablonger? Mm. Og når du kunne bruke de samme sjablongene overalt, når de samme kunne bruke de samme sjablongene, uansett hva det ellers måtte mene om verden. Men i denne sammenheng så snakket vi alle likt. Hva er det som foregår? Og det var da grunnen til at jeg etter hvert begynte å studere norsk bistandsspråk og norsk bistandsideologi og de perspektivene som ligger i bunnen av norsk bistandstenkning og hele relasjonen mellom Norge og den ikke-europeiske verden. Akkurat. Så det var på en måte en ja, det var bare fant et startpunkt på sett og vis. Startpunkt. Ja. Også fordi at det var litt sånn skjellsettende, hvis du skjønner. Mm. Er det en oppdagelse som jeg også reflekterte på helt annet nivå, men det er sånn at når jobben dikterer din egen etikk, så er det noe som er litt gærent, at det bør heller være at etikken din fører deg inn i den jobben du bør gjøre, altså hvis det gir mening. For, altså hvis du er ansatt i et stort firma hvor du rett og slett bare får tredd en slags etikk og moral over hodet, så kjenner du at dette her er feil, jeg kan ikke stå bak dette budskapet fra denne bedriften, eller sånt, så er det liksom jobben som dikterer litt noe av det samme som det. Ja, kanskje, men jeg tror at, du vet, det som er det særegne med bistandsspråket, det er jo at det er et språk veldig fullt av mening. Den dreier seg om hva er det som skaper utvikling, hvordan skaper rettferdighet, hvordan skaper deltakelse, demokrati. Altså, det er et språk som gir seg, som berører områder som er ekstremt meningsfulle og meningstunge i forhold til hva som er tilfellet for de aller, aller fleste andre virksomheter. Så det var ikke FN-systemet i seg selv som var det problematiske, sånn som jeg så det da, men det var mer de språklige virkemidlene da, som vi hadde til rådighet, så å si, å beskrive hva som skjedde. Og den virkeligheten som fantes, det var da en virkelighet som ikke ble fanget inn av dette språket, rett og slett, men som snarere ble tildekket av det. Mm. Du kjente liksom at du vrengte seg litt innvendig for at du kunne ikke stå for det du sa? Ja, ja, og jeg skjønte det ikke etter hvert. Nei, det bare føltes ikke rett. Ja, for at det betød ikke noe. Mm. Ikke sant? Og det er en ting er det. Jeg hadde ikke noe alternativ heller, ikke sant? Jeg bare skjønte at det går ikke, rett og slett. Mm. Det er et språk for meg,
Og jeg mener det var andre som brukte det, som ikke følte det samme som meg, sånn at jeg åpnet, jeg har jo åpnet for at det er jeg som tok feil, men for meg, det gikk ikke rett og slett, altså. Jeg skjønte da med en gang at jeg var, jeg kunne aldri bli bistandsarbeider. Det forstod jeg der og da, rett og slett. Men gikk det opp for deg med en gang at dette her skulle du bruke 10 år videre i ditt liv på å studere både internasjonal bistandspolitikk og nasjonal bistandspolitikk? For det er en annen ting som er litt interessant, at du virker som akkurat det punktet her i livet ditt, altså er du en forlengelse av din interesse for menneske og vannet, og hvordan menneskene og sin samfunnsutvikling i sånn vannperspektiv, er det en interesse som alltid har vært der, og så kommer bistandspolitikk-biten som en ny interesse som blir født der da, eller? Nei, altså du vet, for å knytte forbindelser til det vi snakket om i stad, Vietnam og tredje verden, jeg hadde jo vært opptatt av, som veldig, veldig mange andre, av internasjonal politikk og internasjonale spørsmål, og hva som skjedde i den ikke-europeiske verden. Og veldig mange av de som begynte med forskning om den ikke-europeiske verden på den tiden, var jo folk med en sånn tilsvarende bakgrunn. Men tredje verdenbevegelsen, den kollapset etter hvert på grunn av revolusjonen i Iran, ikke sant? Som jo stred med hele teorien om at den tredje verden var en enhetlig, progressiv kraft. Mange mente det til å begynne med, meg inkludert, men ganske raskt så forstod jeg at Khomeini og det iranske presteskapet, som jo var i allianse, ikke sant, med de progressive, sånn som man tenkte da, venstresiden i Iran, de tok makten over den revolusjonære motstand mot Shahen av Iran, og innførte det etter hvert et presteskapsdiktatur. Men mange så jo ikke det, jeg mener. Foucault, ikke, han, sosiologen heller, de kjente Foucault, ikke sant, så klart? Ja, uvagt. Skal du skrive på om at jeg er okay, nei, dypt bevandret der? Okay. Ja, sånn er det, ikke sant? Det er veldig rart. Jeg så det plutselig. Ser på ansiktet. Ja, det er så lett å bli, og det er veldig lett å glemme at alle har sin egen bakgrunn, og at forskjellige tider har sin egen... Det er morsomt, når du kommer sånne kjente navn ut, så kan jeg komme på mange anledninger vi har lest, hvor de blir nevnt i bøker som jeg er interessert i å lese om, men altså, jeg kan navnet på fuglen, men jeg vet jo ikke hva fuglen gjør. Jeg vet veldig lite om fuglen. Ja. Så det er jo litt sånn der, en ting som plager meg, at jeg kan navnet på veldig mange ting, men jeg vet ikke hvordan det dyret fungerer, eller hvordan de lever, eller hva de er bygd opp av. Ja, men sånn er det jo for alle, da. Ja. Men akkurat for K er jo en samfunnsviter som har spilt en veldig, veldig stor rolle i Europa og Vesten, særlig siden 1980-tallet, som han, maktkritikk og alt sånt, ikke sant? Men han reiste da frem og tilbake til Iran og skrev artikler tilbake til den franske, ledende franske aviser, og sa at iransk revolusjon under Khomeini og presseskapet var den mest genuine revolusjonære bevegelsen av alle revolusjonære bevegelser. Så han støttet dette veldig, veldig, veldig lenge, mye lenger enn mange av oss. Og meg for eksempel gjorde det. Men også mange andre som jo selvsagt ikke aksepterte den analysen av presseskapet som Foucault stod for. Sånn at det var naturlig for meg, jeg skulle studere Midtøstens historie, det var derfor jeg dro til Bergen egentlig. Altså jeg ville kutte bønnet til emmelsen og studere Midtøstens historie. Okay. Måtte til Universitetet i Bergen, for at der fantes det en professor, en ire, som var en Sean O'Fay, som var veldig, hadde et veldig godt renommé som historiker. Men så ble jeg da interessert i vann, og det har jeg da også en sånn skjellsettende opplevelse som Broddel snakker om. Fordi at den høsten jeg var der borte, så jeg kom dit, så regnet det hele tiden. Det vil si jeg oppdaget etter en stund, fordi at jeg hadde en folkevogn med hull i gulvet. Hvilket betød at jeg måtte ha gummistøvler på meg hver dag det regnet. Og så langt ut på høsten så jeg ned på beina mine, og jeg kjørte mot universitetet at jeg har jo sittet med disse gummistøvlene på meg nesten hver eneste dag siden jeg kom hit. Og så på alle disse andre mennesker som kjørte biler og som satt med nesa gnidd opp mot vinduet, ikke sant, for å se ut gjennom regnværet. Og
og liksom igjen nesten jeg ble på en måte klar over hvordan eller ble opptatt av hvordan vannet som struktur formet våre liv helt sånn grunnleggende basalt hvordan man passer på barna ettermiddagen hvordan man, hvilke klær man slår på seg om morgenen kunne man gå på tur når kunne man gå på tur kunne man møte folk i det hele tatt altså veldig mange sånne områder hvor vannet sluttet fra bare å være noe du ble individuelt irritert over, men rett og slett ble konvertert til en struktur som samfunnet måtte forholde seg til. Så jeg kom løpende opp, husker jeg, på i lesesalen på historien og sa, vann er viktig! og ingen synes det var noe interessant, ikke sant? Mm. Fordi at, ja, altså det var de hadde vært på der lenger, var mer tilpasset. Dette her hadde ikke fått den samme opplevelsen av det særegne ved den, som jeg plutselig fikk. Så det var en av grunnene til at jeg begynte med, altså da ble jeg opptatt av vannets rolle i samfunnet, rett og slett, og særlig da at ingen var opptatt av det, de gjorde meg da enda mer opptatt av det. Fordi at forskning er jo ofte opp, eller bør vel kanskje være opptatt av å utvide området for det man skal være opptatt av, og ikke minst det man ikke snakker om, til tross for at det veldig viktig. Så kombinasjonen av Midtøstens historie og interessen for vann endte da opp med Jungnøy-kanalen og Nilen. Men hva er det med Nilen som du har brukt så mye tid på gjennom livet? Som, altså, er det et sted hvor man kan eksemplisere mest hvordan vannets og ferskvannets rolle og saltvannets rolle, for alt jeg vet, altså, har spilt i menneskehistorien fra mange tusen år tilbake til nå? Ja, altså til å begynne med så var jeg ikke opptatt av det i det hele tatt egentlig. Jeg var opptatt av europeisk kolonihistorie og brittenes hva jeg etter hvert kalte Nilimperiet. Altså hvordan den brittiske kolonipolitikken ble påvirket av det landskapet som politikken ble gjennomført i. Fordi at, ikke sant, noe av det jeg sa i stedet, at Sør-Sudan var det minst utviklingsområdet i verden, og fortsatte å være det under britene. Og britene gjorde ikke noe med det heller, fordi at de hadde ikke interesse av det, fordi at de hadde da i stedet denne planen om å bygge en kanal tvers gjennom området deres, som ville føre til at hele økologien ville bli endret. Og i mellomtiden var det ikke særlig vits å bygge en vei, eller bygge noe som helst, fordi at man måtte bare vente på den nye økologiske virkeligheten, så å si. Så det var først etterpå at jeg virkelig ble opptatt av Nilen som en sånn historiens elv. For at det ene igjen tok det andre da jeg begynte å reise ganske mye nedover der ble kjent med flere forskere ja leste mer og så jo også at det hadde et potensial og særlig da etter at disse dokumentarene om hans historie og sånt som jo også handlet om Nilen i hvert fall en del av det, og Nilens historie, så skjønte jeg jo etter hvert at dette var bare hyre interessant, rett og slett. Og ikke så mange hadde prøvd å studere det i sånt langt historisk perspektiv. Og fordelen min da var at jeg hadde ikke noe interesse. Ikke sant? Jeg var ikke engelskmann, ikke amerikaner, ikke egypter, ikke etioper. Så jeg kunne ha håp om å bli trodd som en slags nøytral, distansert observatør. Så, nei, og så er det vel litt sånn da at det er mange som har sagt det, det var vel hva som sa det først, at den som drikker en dråpe Nilvann blir for alltid knyttet til denne elven. Det er sånn saying, ikke sant? Men altså, det er klart den er fascinerende. Altså i og med at den har hatt den betydningen i 5000 år med pyramiden og Egypt og Nubia og og har skapt grunnlag for kanskje en av de mest lengst eksisterende statsdannelser i verdenshistorien, altså Egypt, til bare noen hundrevis av mil oppover i vassdraget som kommer til Sør-Sudan, kanskje det mest klassiske eksempelet på statsløse samfunnet som vi har, eller som vi har hatt inntil nylig. Nå er det jo en stat der, på et vis.
til det etiopiske keiserdømmet som eksistert I tusenvis av år, som var en afrikansk selvstendig land og så videre. Altså ekstremt variasjon. Mm. Politisk, kulturelt, hundrevis av språk, dyreliv. Altså, det skal godt gjøres å ikke bli interessert I det I hvert fall, tenker jeg, hvis det først blitt litt bitt. Mm. Jeg tenkte jo sånn, kan man si det med forskning, som, også med entreprenørskap og business også, altså at, hvis man ikke kan finne noen enten bøker eller produkter som du leter etter som du trenger, så burde du lage det selv. Så hvis liksom, din forskning også, at du fant om du finner veldig lite stoff eller andre personer som har forsket på det her, så det også noe man bør jage etter eller altså, søke etter. Da. Ja, det det som det slitsomme ved å drive med forskning. Mm. Det jo at du liksom, eller ikke liksom, du ser at det ting som det viktig å prøve å forstå. Du ser at det kanskje ingen som har gjort det. Du forstår at det kanskje ikke så mange som I stand til å gjøre det heller, fordi at de har ikke den bakgrunnen, de har ikke de mulighetene, de har ikke den tid, altså. Mm. Så skal det bli undersøkt, så det rett og slett du som gjør det. Og det jo litt slitsomt. Hvordan prosessen da? Sånn der, det jo sikkert mange måter og mange prosesser. Høres det rart ut forresten? Hørtes det rart ut? Hva da? Det jeg sa nå I sted? Nei, jeg tenkte ikke det. Ja, ok. Tenker du mye på liksom det du nettopp sa, og så hører du det om igjen I hodet, og så evaluerer det? Eller, siden du spør? Ja, jeg prøver jo det. For dette jo, nå snakker vi jo sånn, ikke sant? Ja, det formen på podcastformen, så det litt uvant I forhold til et foredrag? Ja, så du kan jo fort... ja, men... Problemet altså uansett så jo presisjon og logikk og sammenheng jo et vanskelig. Mm. Det jo vanskelig. Mm. Men det kanskje vanskeligere I denne sammenhengen her enn om du selv planlegger det ja. Og har en disposisjon, ikke sant? Mm. Så derfor så kan man jo da si etterpå at ja, men hva jeg sa nå ble ikke det veldig skjevt, for at jeg sa ikke det, og da sa jeg bare det, sånn at inntrykket blir jo da helt feil. Altså, du skjønner? Ja. Du får jo høre på podcasten om igjen etter vi ferdig innspilt, så får du gi meg en tilbakemelding. Hvordan henger det sammen med det her? Nei, det orker jeg ikke. Jeg tror det, vi snakket litt om det på telefonen, at det er jo litt av skjermen også med podcastformatet. Kanskje jeg som kanskje bare hadde opp I hodet mitt, om jeg ikke sa det heller, men at det jo en flytende form hvor samtalen kan bære I litt annen retning enn den helt strukturerte manusformen. Som foredraget jo veldig linært og gjennomtenkt, da, mens samtalen jo veldig impulsiv og dynamisk. Og ja, det altså, man må vel få akseptere mer... Hva heter det? Slinger I valsen her? ja, det det. Det hører jo med en god samtale også. Men hvor var vi egentlig? Sånn, ja, Sør-Sudan, og så da vekker denne her, det var jo sådd et frø med denne interessen din for internasjonal bistandspolitikk. Så det du bruker de neste årene for å sette deg inn I hvordan det internasjonale bistandspolitikken og FN fungerer, og så tar du for deg den norske oppbyggingen av? Ja, du tenker på etterpå. Ja, altså du kan si at først så... Ja, da jeg prøvde da å få oversikt over sånne, over de mest sentrale teoriene om utvikling. Jeg prøvde å få oversikt over utviklingen av det internasjonale begrepsapparatet innenfor bistand, ja. Internasjonalt og I Norge. Det med internasjonale bistandsarbeidet, det rett og slett bare alt født etter 2. verdenskrig? Altså, jeg starter her på 50-tallet, mer eller mindre? Ja, dette jo sånn som jeg mener det mest fruktbart å se det, da. Ja, noen mener jo at man bør forstå norsk bistand som en slags naturlig forlengelse av norsk misjon, eller en slags naturlig forlengelse av norsk sosialdemokratisk solidaritetstradisjon fra mellomkrigstiden. Mitt perspektiv på dette at det en uhensiktsmessig måte å se det på, fordi at det ikke rett, men på den andre siden så det klart at en av grunnene til at, bistandssystemet og bistand fikk en så stor oppslutning I Norge, var ikke minst misjonens sterke tradisjon.
For at Norge var jo det landet I verden som sendte flest misjonærer ut til Paulus fotspor I forhold til befolkningstallet. Så altså den oppdateten av hva som skjedde I disse områdene, den var der I Norge, men det var ikke den som skapte bistandssystemet. For at bistandssystemet, det ble etablert av amerikanerne etter 2. verdenskrig som en helt ny måte å organisere relasjoner mellom stater på. Mm. Den ble erstattet prinsipielt det europeiske kolonisystemet. Mm. Og det ble begrunnet som det europeiske kolonisystemets etterfølger og erstatning og motsetning. For at dette var et system som skulle baseres på likeverd og på samarbeid. Og ikke på utbytting og sivilisering. Mm. Nå snakker jeg om retorikken. Ja. Sånn at for meg så det mye, mye mer hensynsmessig, mye mer fruktbart å analysere dette, og det også historisk mer korrekt, som et system som amerikanerne, og særlig da president Truman, som kom med denne Point Four-deklarasjonen I 1949. Og det var de som tok alle initiativene som førte til at frivillige organisasjoner ble trukket med I bistand. Det var de som tok initiativ om at forskning ble trukket med I bistand. Altså alle modellene for bistand, alle strategiene for bistand, var stort sett amerikanske produkter, som da resten av verden sluttet opp om, inkludert Norge. Så det systemet som da ble etablert I Norge, som et system på 60-tallet, og som da veldig raskt vokste, nettopp fordi det hadde så stor støtte. For alle partier på det tidspunktet, og fra alle hele organisasjons-Norge, ikke sant? Universitetene ønsket å bli med, alle ønsket å bli med, klarte å mobilisere store deler av befolkningen på en måte som nesten ikke noe annet prosjekt, politisk prosjekt har klart. Husk på TV-aksjonene, Operasjon Dagsverk, alle har vært med på det. Du har vært med på det, alle har vært med på det. Mm. Selv, personlig, gått og samlet inn penger, tatt del, enestående, ikke sant? Mm. Så som et prosjekt, så, eller som politikk, så hadde det etter dette et mye mening da, nettopp fordi at det fikk så stor oppslutning, og fordi at det I Norges relasjon til den ikke-europeiske verden, var den eneste av betydning. For at Norge hadde ingen kolonial fortid, etter min mening. Var ikke involvert militært på det tidspunktet. Nå man jo det, kan kanskje komme tilbake til det. Næringslivet var på det tidspunktet, hadde perifere interesser I den ikke-europeiske verden. Dette var før oljefondet, ikke sant? Ikke sant. Så det var bistand. Og da det jo helt naturlig å tenke sånn at den relasjon som bistand organiserte, og det språket som bistandssystemet fortolket verden I, det ble et språk som påvirket hele nasjonens dannelse. Altså hele måten man tenkte om utvikling, verden, seg selv, rettferdighet og så videre, ble I større og større grad påvirket av bistandssystemet, fordi at tredje verden-ideologien, som vi har snakket om tidligere, den var jo nå død. Mm. Den var ute. Til å begynne med så ble bistanden kritisert fra SF og AKP og sånt for å være imperialistisk. Mm. Men etter hvert så forsvant den kritikken helt, og SF og AKP og sånt, alle gikk inn I bistandssystemet. Ikke sant? De fikk hver sine organisasjoner, så å si, I bistandssystemet over tid. Fordi at det var det som var tilgjengelig som en arena, hvis det var virkelig opptatt av den ikke-europeiske verden, og det var det mange som var. Mm. Så forståelig, ikke grunn til å moralisere. Men poenget I hvert fall at det den analysen jeg har av bistandssystemet som gjør at jeg oppfatter at det hadde en betydning som var langt større enn det den 1%-en skulle tilsi. Fordi at det var det eneste systemet som organiserte en global, eller en diskusjon om globale utviklingsspørsmål systematisk år etter år. Jeg hadde nær sagt dag etter dag, og som trakk med hele samfunnet I større eller mindre grad I denne diskusjonen. Enestående og må ha hatt betydning. Mm. Det på en måte det er hovedgrunnen til at jeg etter hvert ble opptatt av dette. Da. Og så så ble jeg da også av forskjellige grunner leder av en evaluering av frivillige organisasjoner som, det kan vi hoppe over. Det ikke så viktig. Mm. Og så skjer det jo også noe, er det en naturlig da forlengelse og konsekvens av at Norge går ut I verden som at verden også, som du sier ofte, at verden kom til Norge,
Er det altså en naturlig konsekvens at vi Norge som stat blir internasjonalt innblandet, og at da også at verden kom til Norge i form av innvandring på slutten av 60-tallet? Ja, så på en måte, eller det er klart at den globale migrasjonsbevegelsen, den har jo helt andre røtter enn bistand. Det er jo noe som oppstod etter 2. verdenskrig, og veldig mye var det jo folk som ville til de tidligere kolonimaktene. Altså, folk fra Asia og Afrika ville til England, og de mente at de hadde en rett til å komme til England, fordi at de hadde kanskje slåss for England under krigen. Så hvorfor skulle ikke de da kunne komme til England, særlig med at britene jo ønsket og hadde behov for arbeidskraft? Det samme gjaldt jo Frankrike. Stort behov for arbeidskraft, tidligere kolonimakt, folk fra de gamle koloniene kom til Frankrike og fylte da de jobbene som det franske næringslivet ønsket at skulle bli fylt. I Tyskland og sånn var det annerledes, for at de hadde ikke det samme kolonisystemet, og i Sverige var det også annerledes. De hentet da folk fra Tyrkia, fra Balkan eller gamle Jugoslavia, ikke sant? Mm. Mens Norge hadde jo ikke noe behov for arbeidskraft, det vil si den norske regjeringens politikk på det tidspunktet var mer å bringe kvinner ut i arbeidslivet enn å bringe utlendinger inn i en arbeidsliv. Og det har sammenheng også med den norske økonomiske strukturen. Altså, det var få store arbeidsplasser à la Saab og Volvo, mm. hvor tusenvis av mennesker kunne få jobb i en sånn samlebåndssystem. Mm. Så på samme måte som den engelske innvandringen etter krigen startet med innvandring fra deres tidligere kolonier, så kan man si at den moderne innvandringen til Norge fra ikke-europeiske områder forfulgt, i hvert fall den organiserte delen av det, skjedde i forbindelse med bistand. For det paradoksale var jo at Pakistan på det tidspunktet var det landet Norge var mest bistand. Det hadde sammenheng med kalde krigen, og at amerikanerne syntes at Pakistan var veldig viktig. Mm. Hvorfor det? En rivalisering med Russland, eller Sovjetunionen, mm. Og det var også begrenset til Kina. Strategisk sett veldig, veldig viktig. Lå ved siden av India, som var alliert med Sovjetunionen. Mm. Så de tillåtte jo pakistanerne bygge atomvåpen. Altså, i realiteten sånn at amerikanerne sattes på Pakistan, og da sattes også selvsagt Norge på Pakistan. Mm. Var jeg med i NATO. Eller selvsagt, men det var ikke så rart at Norge også gikk tungt inn der. Så det var altså det landet som Norge ga mest støtte til i 1969, da de første innvandrerne fra Pakistan kom til Norge for, som de sa, å komme på ferie, men i realiteten da for å prøve å få arbeid. Men var det sånn at de kom offisielt for å være på ferie i Norge, men, ja, ja. Men er det noe man diskuterer ennå om det er, om de var arbeidsinnvandrere eller om det var ferie? Men på en måte er ikke det så farlig, for dette var en global, dette var en global migrasjonsbevegelse. Mm. De var på jakt etter jobb. Ja. Akkurat hvordan man kom inn i, altså her var man... De var arbeidssøkende, men om, på en måte om statusen, om du var på ferie eller om de... De kom ikke til Norge som arbeidssøkende, de kom til Norge på turistvisum. Ja. Til å begynne med. Men så stilte da bistandssystemet, eller Kirkens Nødhjelp på Røde Kors, de i sin vante tro så oppfattet jo da disse pakistanere som jo da alt som har vært ekstremt energiske, sant? Det kom den lange veien fra Pakistan til Norge, ikke sant? For å gjøre noe annet enn det de ellers hadde gjort på landsbygden av Pakistan. Men de ble da oppfattet som klienter, nærmest av bistandsorganisasjonen, som var vant til å tenke på folk fra den ikke-europeiske verden som klienter. Mm. Så de ble jo da definert som nærmest hjelpetrengende, ikke sant? Mm. Som jo selvsagt også kunne da vært til fordel for de som kom, men som da bidro til allerede i starten av etter min mening at du fikk overført en del av de samme paternalistiske, stereotypiserende ideene om den andre, altså om ikke-europeerne, som utviklet seg innenfor bistand. Naturlig nok, ikke sant? Altså, hvordan skulle nordmenn begrunne over seg selv at de skulle utvikle
folk I Egypt eller I Pakistan eller jo, de måtte jo tilskrive seg selv da en overlegenhet I forhold til de andre på et eller annet vis, når det gjaldt kompetanse, når det gjaldt utdanning, når det gjaldt evne til å handle, til å være entreprenør, bla bla bla. Ellers var det ikke noe vits I. Ikke sant? Altså, så de andre var da nødt til å bli definert som underordnet den som ga hjelp, selv om formelt sett relasjonen var likeverdig. Mm. Sånn at denne, og det skapte da, det har jeg da prøvd å, eller det har jeg da dokumentert ganske godt over hvordan dette utviklet seg over år, at det skapte da oppfatninger av den ikke-europeiske andre som hjelpetrengende, tilbakeliggende, men samtidig personer som ønsket det samme som oss, bare det ble fortalt de rette tingene, og ble gitt de rette incitamentene. Ikke sant? Mm. Og noe av den samme, noe av de samme stereotypiene, mener jeg da ble overført på folk som kom hit som en del av den globale migrasjonsbevegelsen, selv om da mange av de som selvsagt kom til Norge var personer som, fordi at de klarte å komme hit, var alt annet enn, altså var på mange måter entreprenører, kun ved å være sant til å komme hit. Det vi snakker om nå, er det noe du ender opp med å diskutere med andre fordi man uenig i hvordan den første bølgen eller den første innvandringsbølgen var? Jeg tror ikke det kan være noe særlig uenig om dette, fordi at du vet, var jo, Norge hadde jo ingen, altså det var ikke sånn at norske bedrifter ba folk om å komme på det tidspunktet. Senere så var det jo noen eksempler på det. Mm. For at man hadde ikke arbeidskraftsbehov på den tidspunkt på det tiden. På samme måten. Og den norske staten la ikke opp til det. Heller. Sånn at på en måte så det sånt, altså, sånn var det. Og det kan godt være at det ulike, eller jeg vet at det ulike oppfatninger om konkret hva som skjedde, men jeg har nå gått gjennom alle disse og jeg sammen med Vitas alle disse avisartiklene fra 68, 69, 60 og 70, og de gir vel ganske... Ja, for de har du med I boka, mener jeg, husker jeg. Ja, ja. Ganske entydig inntrykk. Men hva sier avisoppslagene, offentligheten, på den tiden her, og hva liksom ordskift I offentligheten når den innvandringen finner sted? Til å begynne med, så... Altså, nå var ikke jeg, altså, dette endret seg også, ikke sant? Fordi at til å begynne med så var det jo mer overraskelse og hva skal man gjøre? Mm. Fordi at man så jo at man måtte legge forhånd til rette fordi at det måtte ha et sted å bo og så videre, ikke sant? Men etter hvert så ble det vel mer altså så kjenner jo alle til at du fikk bevegelser og politiske bevegelser som ble helt eksplisitt innvandrerfientlige, og som også veldig åpenbart argumenterte rasistiske perioder. Mm. Sånn nynazister, eller? Altså, ja, nynazister og andre. Jeg mener, du hadde Norsk Front, for eksempel. Jeg husker jo Norsk Front. Nei. Norsk Front, det var da en slags nynazistisk bevegelse I Norge, ledet av en som heter Erik Blücher. Mm. Som jo var en av de bevegelser som var sterkt kritisk til innvandring, og som hadde perioden Norge for nordmenn, blant annet den periode. Mm. Men det var etter 1969, etter det jeg kan huske nå I farten. Det var sånn ut på begynnelsen av 70-tallet. Men I hvert fall, jeg husker at den samme Norsk Front, dette var mens jeg var med I hjemmebevegelsen. Samme Norsk Front skulle til jazzfestivalen på Molde. Dette interesserer deg sikkert, du som opptatt av musikk. For å demonstrere mot innvandring og for Norge for nordmenn. Og dette synes vi som da var radikale var alt for galt. Særlig på en jazzfestival. Altså, I og med at jazzmusikken jo per definisjon
er internasjonalt på en helt spesiell måte, ikke sant? Så da ble det bestemt at hun som jeg da var gift med, jeg skulle dra med tog med en svær stensilmaskin, det var den gangen det var stensilmaskiner, hvor det kunne måtte sveive for å trykke løpseler. Med tog til Åndalsnes, med buss fra Åndalsnes til Molde, hvor vi fikk låne en leilighet, hvor vi plasserte da denne stensilmaskinen på en seng under noen dyner for at det ikke skulle bråke så fælt. Og så lagde vi da kampanjer mot at Norsk Front skulle få komme til jazzbyen Molde og fremme dette synspunktet. Og vi prøvde da hele tiden å mobilisere befolkningens opinion, så å si, ikke sant? For at dette var ikke en god idé å fremme sånne synspunkter i Molde under jazzfestivalen. Og etter hvert så lyktes da den kampanjen sånn, vi var mange der da, det var ikke bare hun og jeg, det var ikke mange, men det var i hvert fall en håndfull. Sånn at da sto det, husker jeg, på forsiden i VG at Blücher senket i Molde. Altså, det var fordi at politiet bestemte da at det var ikke hensynsmessig at de kom til Molde med denne propagandaen sin på det tidspunktet. Fordi at rasisme var jo forbudt tror jeg allerede da, for det var en lektor oppe i Lofoten som ble bedømt etter rasismeparagrafen. Oi, altså det var en du kunne bli dømt på det? Ja, etter det, altså nå husker jeg ikke detaljene, men det var en lektor Hoås etter det jeg husker som ble dømt for noe sånt på det tidspunktet, sånn at dette var i for seg det var på grensen av å drive men ja, vi synes i hvert fall det var et veldig, veldig rimelig aksjon den gangen. Og det var da artig at vi faktisk lyktes da, uten å gjøre noen ting bortsett fra å skrive løpseler og dele ut dem i Moldes gater. Jeg husker jo sammentreffet mellom blitzer og nynazister, og det er jo sikkert nye navn og nye grupperinger, men den her, skal vi si, ytre venstre mot ytre høyre, clashene, de varte helt fra 70-tallet og gått opp på 90-tallet? Altså med jevne mellomrom med forskjellige bevegelser? Eller? Ja, det kan gå. Jeg sluttet helt å følge med i sånne ting etter at jeg snudde ryggen til alle sammen. Så det kan gå til henne. Men vi oppfattet ikke dette som ytterpunkter mot ytterpunkter igjen. Nei. Fordi at det var det som var poenget med å snakke til Moldes befolkning. Vi oppfattet dette som noe som var i samsvar med, så å si, den norske tradisjonen for hvordan man skulle håndtere den type synspunkter. Nynazister, Norge for nordmenn, nei. Det oppfattet ikke jeg da som et veldig radikalt standpunkt, egentlig. Men som et standpunkt som det var fullt ut mulig å ha, nærmest uansett hvilken ideologi du ellers måtte assosiere deg selv med. Det betyr ikke at det ikke i andre sammenhenger, og kanskje også på det tidspunktet, ble oppfattet som en kamp mellom ME-bevegelsen og nynazistene, men i hvert fall jeg husker at det var noe av poenget med hele den aksjonen i Molde, at det ikke skulle være en fight mellom en liten gjeng, som vi var en liten gjeng, men befolkningen i Molde mot nynazistene. Og det var det ble på en måte. Eller, dette var jo å ta det litt store ord, men altså, i hvert fall mange nok til at politiet selv tok den beslutningen uten at noe skjedde, rett og slett. Jeg har sagt mye sånn interessant rundt det der, at vi hadde vært et, skal vi si, ganske likt folk helt til verden kommer til Norge, da, og vi går fra en homogen stat og blir et heterogent samfunn. Og det, husker du den tiden hvor, var det noe, liksom, noe man diskuterte, eller noe man... Man ser tilbake på det nå, at det skjedde ganske brått skift hvis man ser på den store tidslinjen, at det skjedde veldig fort, men er det noe som du reflekterte over den gang i forhold til nå? Nei, altså når man sier at Norge var et homogent samfunn, så må man jo presisere hva man mener med det, for at homogent i forhold til veldig, veldig mange andre samfunn i verden. Jeg har da litt å sammenligne med Sudan, for eksempel, hvor det var talte de britene 672 ulike folkegrupper. Og da jeg jobbet i Sør-Sudan, i Juba-området, så kunne vi kjøre 12 mil med bil
Det tog 3 timer fordi at veien var dårlig. Og på de 12 milene så kjørte vi gjennom områder hvor det ble 3 forskjellige folkeslag som snakket språk som ingen av de andre kunne forstå. Yes. Altså da snakker vi om heterogenitet. Mm. Så når jeg da sier at Norge var et homogent samfunn og et ekstremt usedvanlig homogent samfunn, så det sånne sammenligninger som ligger til grunn for det. Mm. Fordi samtidig så det klart at Norge var jo ikke homogent i absolutt forstand. Det var finner, det var kvener, det var og samer. Og samespørsmålet var jo da allerede var jo en del av den politiske kampen. Regjeringen hadde bestemt seg for å bygge ut Alta-Ilven på slutten av 70-tallet, og dette ble da en stor politisk kampsak i Norge på miljøsiden. Arne Næss reiste opp dit og ble båret bort under slagordet La elva leve. Og samene organiserte da for første gang egentlig en virkelig motstandskamp mot den norske staten. Og et av de klareste uttrykkene, det var en sultestreik som samene holdt, som er klassisk, utenfor Stortinget i 1979. Og det poenget at jeg sier er at jeg var på det da tidspunktet ansvarlig for å få samle støtte for den sultestreikende aksjonen blant Oslos ungdom. Mm. Så jeg var en god del av det teltet. Så jeg hadde, dette er alt opprøret? Dette er alt opprøret. Ja, det kjenner vi til. Altså det er jo, det er jo filmatisert hadde, også, er det ikke det? Jo, ja. så jeg var ganske tett på akkurat det opprøret der. Mm. Så jeg har jo selvsagt vært klar over, det pusser jeg at noen i ettertid av det internasjonale gjenbruddet påstår at jeg totalt neglisjerer samene, ikke har skjønt samespørsmålet. Mm. Mens realiteten er da at jeg altså var med på og var ansvarlig for støtten blant ungdom i Oslo til sultestreiken. Og den sultestreiken som var helt avgjørende for at samene lyktes i å skape den sterke politiske bevegelsen gjorde, som til slutt førte til Sametinget. Så nå mange mener forskjellige ting om, så klart, men i samenes historie så var dette en veldig viktig begivenhet, uten tvil. Sånn at når vi snakker om Norge som en homogen stat, så må det altså kvalifiseres, og samespørsmålet var noe som da tydeliggjorde at Norge var ikke en helt homogen stat utover 70-tallet. Men fortsatt, samespørsmålene, ikke samespørsmålene, sammenlignet med nesten alle andre land i verden, fortsatt ekstremt homogent. Og religiøst sett, så klart. Fordi at samene tilhørte jo, mange av dem tilhørte jo sånn listadianerne, altså en variant av kristendommen. Pietistisk versjon. Så det er klart at Norge som kulturell enhet, som religiøs enhet, var homogen på en måte som nesten, ja, det er ikke mulig å tenke seg nesten et samfunn som, i hvert fall ikke av den størrelsen, som var like homogent. Så skjedde det da noe på 60-tallet og 70-tallet. Jeg jobbet jo da på den tiden som sporveisarbeider, så jeg traff jo alle sammen. De fleste pakistanere som kom hit begynte jo sporveien. Det var veldig hyggelig. Mm. Var med i fagforeningene. Jeg hadde okkupert hus på Bjølsen. Naboen var pakistaner. Så vi hadde jo med de å gjøre fra starten av. Og i og med at vi da var politisk aktive, så var det veldig viktig å trekke alle med, ikke minst de som kom fra andre land, for at det var en del av den internasjonale solidaritetsbevegelsen. Ikke sant? Men på det tidspunktet så tenkte vi ikke, jeg var overhovedet ikke opptatt av dette som en del av en global migrasjonsbevegelse. Jeg skjønte ikke noe av det. Jeg tenkte ikke på det. Og det var få. Det gjorde gatebildet litt mer variert. Sånn at det var ikke noe islam, kristendom, for at det var ikke et spørsmål. De som kom var ikke opptatt heller av å markere seg selv, etter min erfaring. Som religiøse. Som religiøse, eller som noe som
prøvde å distansere seg fra det vestlige samfunnets verdisystem. Mm. Ikke over, altså overhovedet ikke. Det var min erfaring. Opplevde du på et tidspunkt at for det så spurte jeg sånn Shakel Rehman da han var her altså, og hvorfor norsk-pakistanere ikke identifiserer seg som norsk-pakistanere eller pakistanere hvis det skulle være riktig men med som muslimer er det et skifte et eller annet sted der som markerer den ja, det vil jeg, nettopp det? Ja, det vil jeg tro jeg, altså fordi at dette har jo med politiske endringer i hele muslimske verden her også fordi at det lett å glemme det, men på 50- og 60-tallet så var det ikke helt uvanlig å beskrive den muslimske verden som en verden som veldig lett ville utvikle seg til en del av den marxistiske, nærmest revolusjonære globale bevegelsen mot kapitalismen. Altså, jeg husker det var en som heter Maxim Rodinson, som skrev en bok som har kommet ut på 60-tallet eller noe sånt, som jeg leste det kanskje enda tidligere, som jo hadde nettopp det som et hovedargument, at veien fra islam til marxisme er veldig, veldig kort. Og bakgrunnen for det var selvsagt Egypt, som på det tidspunktet var nasjonalistisk, altså ledet av Nasser. Mm. Og Nasser ville jo ikke ha, han drev jo en vestliggjøring av samfunnet i den forstand at slør, eller tjador, alt dette skulle jo vekk. Mm. Atatürk i Tyrkia på samme måten, ikke sant? Forbød, religiøse symboler. Irak, arabisk nasjonals, eller sosialisme, eller en slags. Sånn at samfunn etter samfunn vendte seg imot, eller altså i retning en europeisk vestlig diskurs om hvordan samfunnet skulle utvikle seg. Mm. Nasjonal selvstendighet, valg, sekularitet, og så videre og så videre. For at mange av de oppfattet jo islam som en hemsko på det tidspunktet. Noe som forhindret, altså fortolkningen av, hos mange på det tidspunktet var jo at det var islam, ikke bare europeisk kolonialisme, men det var også islam som var en av årsakene til at de hang etter Europa og Vesten. Så jeg vil tro at, og sånn var det vel lenge, jeg vil tro at sånn var det til langt ut på 80-tallet. Og et tidsskifte kom jo med revolusjonen i Iran, der skitene tok makten som vi snakket om i sted, og med motstandskrigen i Afghanistan, som jo ble ledet av islamister. Og til dels, og det må vi heller ikke glemme, finansiert av USA. Ikke sant? Mm. Fordi at, at USA oppfattet at det var den viktigste og den mest effektive måten å skape problemer for Sovjetunionen på. Og jeg vet ikke om du har hørt den historien. Snakker jeg for lenge nå? Nei, er det gæren? Det er du i hvert fall ikke. Jeg mener jo har vært, jeg mener at Drageløperen, boka og filmen, snakker om det her, og så er det jo også Charlie Wilson's War, det er bare, nå går jeg rett opp på populærkulturen her, som også skildrer dette her med hvordan, spesielt i den siste filmen, jeg vet ikke om du har hørt om den, der er det jo, det er en sann historie om amerikansk senator som nesten egenhendig iverksatte en operasjoner hos afghanerne og skaffet de sånne RPG-er til å skyte ned sovjetiske helikopter og førte nesten sin egen krig i Afghanistan mot russerne. Mot sovjeterne, som Tom Hanks spiller hovedrollen i. Så det kjenner litt til det. Ja, men spørsmålet er om det er en Hollywood-versjon av hva som faktisk skjedde, fordi at det interessante er jo at Brzezinski, altså president Carters sikkerhetspolitiske rådgiver, dette må ha vært i 1979, da var Carter fortsatt president, før Reagan ble, ikke sant? Mm-hmm. Fred Carter, ja. Han ga et intervju, var det i 1998, til en fransk avis, hvor han sa at det var vi som lokket Sovjetunionen inn i Afghanistan. Det var ikke sånn at Sovjetunionen
gikk inn i Afghanistan for å erobre Afghanistan? Nej, sier Brzezinski, ved å støtte muslimske opprørsgrupper i et Afghanistan som fortsatt var selvstendig, men under et regime som var pro-russisk, eller pro-sovjetisk, så håpte han å skape så mye usikkerhet i Moskva, at de rett og slett ville gå den totale tabben og prøve å okkupere Afghanistan. Mm. Det var hele prosjektet, ifølge Brzezinski. Og han ble da spurt, angrer du på dette etterpå? Når du tenker på alt hva det førte til? Mm. Angrer? Sovjetunionen kollapset. Det var helt rett. For at de aller fleste er jo enige om at Russlands eller Sovjetunionens okkupasjon av Afghanistan og den lange krigen der var en veldig viktig årsak til at hele imperiet kollapset. Og Brzezinski tar da æren for det. Og det var sånn som ikke vi ante noe om på det tidspunktet i det hele tatt. Men det er da en historie som ikke har blitt bestridt, som da også er et veldig tydelig eksempel på at storpolitikken er masse, altså der foregår det veldig mange ting som offentligheten overhovedet ikke har oversikt for når det skjer. Og offentligheten er veldig dum og naiv dersom den tror at det som skjer er bare det man ser. Ja, politikk er interesser, og det er et spill på et høyt, høyt, høyt plan. Men hvordan har liksom det offisielle narrativet av Sovjetunions fall har det forandret seg gjennom årene? Altså, hvorfor? Nei, altså jeg tror at de aller fleste er enige om at Sovjetunions okkupasjon av Afghanistan nå startet dette med en diskusjon om hvordan den islamske, altså det å knytte seg til den islamske identitet ble viktigere og viktigere for flere og flere som kom fra muslimske land utover på 80-tallet og 90-tallet. Og da tror jeg som sagt at Afghanistan-krigen var en av årsakene, fordi at den hadde en sånn veldig tydelig religiøs dimensjon blant motstanderne, og de lyktes ikke minst. Men jeg tror at altså fortellingen om Afghanistans krig, eller Afghanistan-krigens betydning for Sovjetunions fall, eller sammenbrudd, altså det kan gå til at det er, jeg har ikke fulgt litteraturen så godt, men mitt inntrykk er at den fortellingen stort sett er den samme, men Brzezinski dimensjonen kommer ikke tydelig nok fram, etter min mening, i mange av disse fortellingene, fordi at det bare viser hvor lure amerikanerne i noen sammenhenger har vært. Mm. På samme måte som de lurte brittene, som jeg skriver om i det verdenshistorie, Suez, hvordan de lurte Sovjetunionen i Egypt, altså lurte dem, var rett og slett smartere. Men hva var den med Suez-kanalen? Hva var det dreide seg om? Er det en anekdote vi kan ta her nå, eller er det? Ja, altså, poenget er jo at etter 2. verdenskrig, så var Storbritannia fortsatt verdens største imperie. De måtte gi fra seg i India, 47, men kontrollerte fortsatt Afrika, for eksempel. Og i Suez, altså, der en båt har gått på den grunnen nå, som det kanskje så jeg viser i dag, så hadde de verdens største base fortsatt. Med, jeg husker ikke noe antall soldater, men det var altså, det var i hvert fall mange 10.000, om ikke 100.000, til et svært område. Samtidig som Suezkanalen var veldig viktig, for det var svingdøren til resten av imperiet, og det var der også oljen til Europa kom. Og for britene så var det å ha kontroll over Egypt fortsatt symbolisk veldig viktig, for at det var via Egypt de så seg kom og ble Afrikas hersker etter at de okkuperte Egypt i 1882. Så nasjonaliserer da Nasser Suezkanalen i juli 1956. Altså, den hadde tidligere vært et internasjonalt foretak, så å si, at britene satt med veldig tunge maktinteresser og økonomiske interesser. Nasser nasjonaliserte den, men grunnen til at Nasser nasjonaliserte den var at amerikanerne hadde rett før, Foster Dulles, som da var utenriksminister, og Anthony Eden, som da var statsminister, de hadde begge lovt å være med på å finansiere Aswan-dammen, altså denne gigantiske dammen som skulle demme opp Nilen i 2 år, og som skulle
gi Egypt reell nasjonal selvstendighet ved at de var første gang I historien kontrollerte sin livsåre innenfor sine grenser. Men plutselig så sa Dulles, etter han innkalt den egyptiske ambassadøren, til sitt kontor I Washington, får ikke penger av oss. What? Vi har basert alt på det. Og så fortalte han ikke det til brittene på forhånd heller, så de ble også tatt på senga. Og poenget, deres svar da, de visste at Suez, at Nassers svar ville være å nasjonalisere Suezkanalen, altså det på grunn av etterretning, det var helt klart over det. De ble ikke overrasket over det. De visste også at brittene kom til å bli rasende. De visste at Israel og brittene og franskmennene planla et angrep. De lot de starte på angrepet, og så sier Eisenhower, som da var president, stopp. Vi må dra hjem igjen. Altså, den totale ydmykelse. Ja, britiske imperiet, krigstrommene, vi skal ta, ikke sant? Vi har fortsatt, vi det imperiet. Og ble totalt avkledd. Av hvem? Ikke av den egyptiske motstandsbevegelsen eller Afrika, men av deres allierte, altså Eisenhower. Fordi at Eisenhower og amerikanerne, for dem så var det mye, mye viktigere på det tidspunktet å demontere det europeiske imperiet globalt enn Sovjetunionen. Fordi at det europeiske imperiet var jo, det, var jo den kraften som hindret amerikansk økonomisk ekspansjon. Amerikanerne var jo den overlegen største økonomien I verden. Hvorfor all verden skulle de tillate et system hvor London og Paris hadde fordeler handelsmessig økonomisk overfor det og det og det landet rundt om I verden? Det var jo helt meningsløst. Så det må jo... Altså vicepresident Nixon reiste rundt I Asia og holdt sånne flammende taler down with European imperialism. Sånn at de lokket da brittene egentlig I en felle som var så ydmykende at det var kroken på døra for det britiske imperiet. Og det sa den russiske statsledelsen også. The last roar, altså det siste brølet til den britiske løven, sa Khrusjtsjov, da Suez-krisen var et faktum. Og de måtte pakke sammen sakene sine og dra hjem. Fascinerende. Og det, dette her noe av de tingene du inkluderer i det du har laget rundt Ja, jeg skrev noe, altså det jeg først skrev noe, det er den boka som heter The River Nile and the Age of the British, som men som jeg da også skriver en veldig kort versjon I verdenshistorieboka. Jeg tenker altså, skulle vi snakke litt mer om hvordan den norske bistandspolitikken utviklet seg? For vi gikk jo veldig sånn med verden kom til Norge, mens hvordan gikk det med norske toppolitikere og elite som skulle ut I verden gjennom bistandspolitikken? Ja, altså, for det norske politiske lederskap så var det jo naturlig å se på bistand som en viktig arena. Ja, hvorfor var det så viktig arena? Hvilke andre arenaer skulle Norge ha å markere seg på internasjonalt? Det var assosiert positive ting ved det. Norge hadde ingen kolonial fortid, som sagt. Og etter hvert, særlig etter Sovjetunionens fall, så ville jo også USA og andre allierte være interessert I at små land som Norge spilte en rolle, fordi at det ikke var så farlig om de gjorde feil, hadde sagt, som det var da den kalde krigen var på det mest alvorlige. Så Norge fikk da også et større albuerom med backing fra USA. Så Norge hadde da altså relativt bra med penger på grunn av oljeformuen. Så etter min mening det veldig naturlig å forstå at dette ble et satsingsområde for norsk utenrikspolitikk. Og at det ble et av de områdene som Norge ble internasjonalisert via. Og at bistanden I Norge da spilte relativt sett en større betydning her enn I nesten alle andre europeiske land. Både på grunn av omfanget, på grunn av støttene hadde I befolkningen, og fordi det ikke konkurrerte med andre relasjoner med den ikke-europeiske verden. Men så det jo klart at etter min mening så tok dette av, da. Og den ble altså det ble et økende gap mellom hva bistanden var og kunne være og resulterte I og kunne resultere I
og fortellingen i Norge og selvbildet i Norge om hva man kunne få til. Og et av de tydeligste eksemplene på det, det var jo denne parolen om at Norge skulle bli en humanitær stormakt, som kom på 1990-tallet. Mm, det var en parole, altså det vi skulle... Det skulle man bli. Mm. Da hadde man jo allerede vært tungt inne som bistandsland i mange områder, og det, som det, er litt, det er også litt morsomt at det som kjennetegnet mange av de tidlige norske bistandsområdene, det var jo at det var de områdene som det britiske kolonisystemet aldri kom, eller som de ikke var interessert i. Sør-Sudan, da hadde britene kanskje fem eksperter. Nei, fem colonial administrators. Bare i Kirkens Nødhjelp var det 200 nordmenn. Ikke sant, 120 av de var såkalte eksperter. Altså Kirkens Nødhjelp hadde, hvor mange ganger mer blir det? Altså over 20 ganger så mange eksperter i sin administrasjon som hele den britiske imperiet hadde i administrasjonen av hele Sør-Sudan. Så derfor så snakket man at Sør-Sudan ble en slags norsk koloni. Altså jeg kaller det norsk hjertekoloni, fordi at det ble kalt Little Norway, og de sudanere som jobbet der ble kalt Black Norwegians, på folkemunnet. Det var et stort område, ikke, altså stort og stort, som da Kirkens Nødhjelp administrerte som det var en norsk sosialstat egentlig. Folk slapp ikke å betale, slapp å betale skatt, riktig nok, men fikk de tjenestene som man ville, altså helse, skole, veiutbygging og så videre og så videre. Godt administrert. Og sånn var det i Pakistan, de områdene som Norge holdt på i Pakistan, altså områder som britisk kolonisystem ikke ville være i eller interessert i. Sånn var det i Tanzania, i Zambia. Fordi at det var jo sånn også at, og det har jo vært et trekk ved det internasjonale bistandssystemet, at det er de største landene som vil ha de beste områdene, så å si, altså der de kan tjene mest. For at Frankrike har jo, tjent på bistand, sier de. For hver frank som franskmenn har investert i bistand, har de fått fire tilbake. Norge har ikke tenkt sånn. Nei. Norge har vært uegennyttig i veldig lenge, lang tid. Skilte seg ut fra andre land. Ved å være, så ved å handle i tråd med hva som var bistandsretorikk, egentlig. Så vi var det mest, vi var det mest etiske bistandsnasjonen? Ja, altså hvis man, med, hvis man med etikk mener at det er det er et av de landene som i liten grad tjente økonomisk på det å være involvert i utvikling, så er det helt rett. Tvert imot, det var et tapsprosjekt økonomisk. Dermed så var det kanskje et prosjekt som man vant med hensyn på internasjonal standing og goodwill og sånn, men det er jo noe helt annet. Men økonomisk sett, ja. Jeg husker sånn var det da jeg var i Sør-Sudan, og jeg mener, det var snakk om en bru som gikk i stykker på grunn av en flom. Hva var det nederlenderne gjorde? Du, rett opp i fly for å ringe hjem, fantes det et nederlandsk selskap. Tenkte ikke sånn det helt tatt. Altså, det var sånn, finnes det noen lokale her som kan gjøre dette billigst mulig og greiest mulig? Det var sånn vi tenkte. Tenkte helt annet. Så sånn, og det inntrykket tror jeg mange fikk da, av norsk bistand, at den var rett og slett sånn som de sa den skulle være. Men så hadde du da andre side ved bistand. Selv i Sør-Sudan hvor Kirkens Nødhjelp drev et godt prosjekt, så var det sånn at de svarte, altså, sudanerne kom ikke inn i spisebrakka for at det var i spisesalen, for at det var reservert til norske ekspertene. For eksempel så var det en del sånne ikke helt pene, altså ikke, det var en del relasjoner som i ettertidens lys ikke står seg like bra. Ja. Men hvis man ser på norsk bistand som helhet i denne perioden, så vil jeg si at i sammenlignet med de store landenes bistand, så var norsk bistand preget av uegennyttighet. Så kom da perioden om den humanitære stormakt på 1990-tallet. Forsterket så klart av Norges rolle i Midtøsten-forhandlingene. Altså den mellom Palestina og Israel. Mm. Eller PLO og Israel. Og så balte det seg på seg det, at Norge ble involvert i fredsprosesser i Guatemala, på Sri Lanka, Sudan, Filippinene. Var det Oslo-avtalen som liksom åpnet opp en slags, slags gjennombrudd der på internasjonal scenen, at vi var, dette her hadde vi greie på? Det var veldig viktig. Og det gjorde det da mulig for daværende statssekretær å skrive i avisene med full støtte, at hele verden, Brussel, Washington, Moskva, ser mot Oslo når konflikter skal løses i verden. Altså det var mulig å si, og bli trodd.
og blir oppfattet som seriøs. Selv om det selvsagt, da som nå, var tankespinn og mer forhåpninger enn realiteter. Og alt dette virkte da inn på måten man tenkte om seg selv, og måten man tenkte om verden på pengebruk og hva som ble satset på, og ekspansjon av hele systemet, og så videre og så videre. Jeg mente at du sa i en podcast at det var en stortingsmelding som du hadde gått gjennom en haug med stortingsmeldinger fra, var det helt fra 80-tallet opp til 2005 for å finne ut hva jo, det var jo når Kåre Willoch, jeg tror det var, du gjorde poenget at Kåre Willoch skulle heve bensinprisen med 7 øre eller noe sånt, og det 7 øre. Men, og det ble det gjerne mye bråk rundt, mens hele Stortinget greide å komme fram til en felles strategi på hvordan vi skulle hjelpe fattige land i hele verden, som var en helt sånn som det var helt unison enighet over, og som var bare en sånn... Ja, nei, det stemmer det, og det er sånne... Altså, jeg gikk gjennom alle disse stortingsmeldingene om bistand og utviklingsstrategier, men det er sånne hendelser da, som jeg oppfatter som veldig interessant å prøve å forstå. Fordi at hva sier det om den politiske atmosfæren eller klima eller forståelsen av verden i et land når det er mulig for en nasjonalforsamling å være helt enig i en så komplisert sak som hvordan ikke bare noen utviklingsland, men alle utviklingsland skal utvikles. Hvis man snur det på hodet og tenker seg at nasjonalforsamlingen i Niger hadde vedtatt en felles strategi enhetlig om hvordan den industrialiserte verden skulle utvikles, så ville vi ha tenkt at hva er det i all verden de har spist der nede? Altså, hvilken dop er det de går på? Eller hva er det som har skjedd? Mens dette har skjedd gang på gang på gang med den største selvfølgelighet i Norge. Og det med det som mener jeg ikke at... Er det en humanitær selvgodhet? Hva vil du kalle det? Nei, altså hva det kommer av, jeg tror det kommer av mange ting. Ikke humanitær selvgodhet nødvendigvis, men mer, ikke sant, du har selve relasjonen som tvinger giveren, altså Norge i denne tilfellet, til å formulere en strategi for hvordan man skal utvikle verden. For det er det som er begrunnelsen for at man driver bistand. Så da kan jeg ikke liksom gå rundt og si, nei, jeg aner ikke hva jeg skal gjøre. Nei, du må ha en plan. Uansett om du er, hvordan du er, hva du ellers tenker, men du må ha en plan. Og så kan man da si at det har noe med mangel på kunnskap å gjøre, så klart. Norge har jo ingen erfaring. Har ikke noen historisk erfaring fra alle disse landene. Men jeg tror også at du ville ha noe av den samme problemet i andre land med større erfaring. Selv om kanskje denne nette enigheten og denne aktive oppslutningen om enigheten var større i Norge enn det som var tilfellet i andre land. Og det kan godt kalles selvgodhet, men jeg tenker i stedet for å bruke den type mer sånn normative beskrivelser da, så foretrekker jeg heller å snakke om for eksempel den narsissistiske kosmopolitt, altså en tenkemåte som er global, som er opptatt av verden for all del, og som ønsker det beste for verden, men som av forskjellige grunner ikke ser at verden er mer mangfoldig enn den er, og som derfor antar at verden vil kopiere en selv, eller ønsker å kopiere en selv dersom de får velge fritt. Mm-hmm. Altså, alle vil egentlig bli som, ikke akkurat som nordmenn, men vil bli som oss. Dersom forholdene bare blir lagt til rette for det, og de blir fortalt det, og de får muligheten. Altså, den tenkemåten, tenker jeg, ligger veldig dypt i den norske idehistoriske tradisjonen, som har sammenheng med igjen at Norge er et kulturelt homogent land, og et religiøst homogent land, altså hvor disse verdimotsetningene ikke har hatt på langt nær tidligere da, historisk,
den samme blodige alvor og veldig tydelige konsekvensene, ikke sant? Altså at man, det har vært mulig å tenke sånn i Norge, i større grad enn det har vært mulig i andre land. Det er klart at det folk kaster stein på hverandre, dreper hverandre, på grunn av at det tilhører ulike etniske grupper og sånt. Det er ikke så lett der å si at alle vil det samme, dersom de bare får lov til å tenke fritt. Men i Norge så har det vært mulig å tenke, fordi at det noe sånn vi har tenkt. Spiller det litt over på klimapolitikken nå, tenker du? Klimapolitikken har jeg ikke, noe, har jeg ikke studert. Så det, altså jeg tenker mer på den der at at vi gjør oss veldig store i global sammenheng med tanke på hvor liten del vi også står. Altså, vi legger utrolig mye tid, ressurser og omtanke både på liksom, hvordan klimapolitikken bør være for verden, og at vi må gå foran med et godt eksempel og så videre. Da. Altså, som sagt, jeg kan ikke si noe om akkurat klimapolitikken, for at jeg har ikke studert det nøye nok. Men jeg vil tro at som en mulig hypotese, altså at det var mulig å nærme seg det feltet, også ut fra en antakelse, så kan man da finne ut om den stemmer eller ikke, om at det er noe i den norske tenkemåten som veldig lett gjør Norge til en slags, hvor man veldig lett vil være et slags ideal og et foregangsland på områder som kanskje A ikke betyr noe, eller som B man ikke har forutsetninger for. Jeg vet ikke, men som en altså, hvis forskningen er opptatt av hva som faktisk skjer, så må det kunne være en hypotese i hvert fall. Fordi at det er uten tvil et historisk faktum når det gjelder bistand og deler av utenrikspolitikken. Er det det at vi ser vi på oss selv som vårt tillitssamfunn og godhet med hverandre, og at vi har systemer som funker og ser en verden der ute hvor som er mye mer kynisk, det er mye mer kaos, det er mer korrupsjon, at vi føler at det her, vi har noe å gi verden i form av etikk og moral som en eksportvare? Liksom. Jeg vil si både og, fordi at det som er et poeng med det jeg har funnet ut, da, vil jeg påstå, det er at i hvert fall offisielt sett så er det sånn at det finnes ikke egentlig noen spesifikke norske verdier. For at de verdiene som dominerer Norge, det er universelle. Og da i deskriptiv forstand. Altså i den forstand at i Norge så har man da, å hoppe vi herlig her, i Norge så har man da snakket om menneskerettigheter. På en ikke helt spesiell måte, men på en systematisk måte når det gjelder menneskerettighetens universalisme som har skapt forestilling om dette i Norge som ikke er like dominerende i andre land. Altså i Norge så er det sånn at man oppfatter at menneskerettighetene er ideer som alle samfunn har utviklet. Altså spørsmålet, man vet selvsagt at ikke alle deler disse verdiene i dag, men alle samfunn har utviklet denne måten å tenke på. Og alle de store religionene har utviklet denne måten å tenke på. Så i den forstand så er det en deskriptiv universalisme. Altså det er menneskehetens felles ideprodukt. Det er den offisielle oppfatningen av menneskerettighet i Norge. Så er det ikke alle som er enige i det i dag. Det er ikke alle som har realisert det i dag, og så videre og så videre. Men det er fordi at enten at Vesten er forhindret det, eller at de ikke har skjønt ordentlig, eller at de ikke har tid til å ha gjort det enda, at det er mange andre forhold som de har vært nødt til å prioritere, og så videre og så videre. Men grunnleggende sett så er det en universell idé. Og det, hvis man tenker sånn, så er det da også, og det samme gjelder da altså teorier om utvikling, hvor man tenker at, nei, det er ikke sånn at Europa og Vesten har spesielle erfaringer. Nei, altså de kan si at de har spesielle erfaringer, men det finnes likevel modeller som kan appliseres universelt, og som ikke har et bestemt opphav. Og tenker du sånn, så er det ikke sånn at Norge har spesielle verdier og sånn. Nei, for at det finnes ikke noe språk innenfor dette systemet for å snakke om hva som er spesielt norsk, eller spesielt fransk, eller spesielt tysk.
enkeltpersoner går rundt selvsagt ut og tenker på det. Men språket som håndterer politikkfeltet og verdens kompleksitet har ikke noe begrep for det. Hvis man tenker at de verdiene Norge har, og det det som blir sagt også, ikke sant, i disse stortingsmeldingene om multikulturalisme og integrasjon og sånn, at norske verdier nei, finnes egentlig ikke, sånn sett. Men de norske verdiene er universelle. Det det som man skal samles om. De universelle verdiene. Ja, jeg henger med. Og det har vært noe av det som også bistanden har vært opptatt av opp gjennom årene, og jeg husker jeg har diskutert det i veldig, veldig mange sammenhenger, hvor det har vært veldig vanskelig og nærmest umulig å argumentere for at man skal ut og eksportere norske verdier, eller eksportere europeiske verdier. De finnes ikke. Mm. Man sprer det som godt og rett, og det de universelle verdiene. Men det vil være en rett og slett voldsom kritikk av alle som sier at det vestlige verdier dere sprer, eller det norske verdier dere sprer. Folk kan ønske det individuelt, men diskursivt eller politisk sett, så det ikke mulig å snakke om det på den måten. Jeg har ikke tenkt på det på den måten her før. Men hvem er, møter du mye motstand på den argumentasjonen der? Nei, altså det som er... Nei, altså... Motstand, det er klart at man møter... Men det som er et slående trekk ved akkurat denne diskusjonen er at veldig mange vil privat og i seminarsammenhenger være enige i analysen. Mm. Altså at menneskerettigheten er så klart et vestlig idehistorisk produkt. Altså det oppstod på bestemte tidspunkter, og har de jo de kjennetegnene. Hvor gammel er menneskerettigheten egentlig? Nei, det er jo diskusjonsspørsmål. Altså, men de fleste vil si at det er en... Altså, noen vil si at det er røtter tilbake til Romerike og the Roman law, og noen andre vil si at det oppstod tidlig, mens andre igjen vil si at det var en del av opplysningstiden, den franske revolusjonen. Noen igjen vil si at ja, det var det kanskje, men de fikk først bein å gå på, så å si, etter den industrielle revolusjonen med framveksten av politiske bevegelser mot slaveri, for eksempel. Mm. Mens det vi vet er jo at det ble etablert eller vedtatt som en Universal Declaration i 1948 i FN. Og det vi vet er jo at hinduismen, så klart, kan ikke ha... Altså, er du ordentlig hinduist, så kan du ikke akseptere menneskerettighetstenkningen, sånn som den står formulert der, fordi at ideen om at alle er født like overfor staten, kan jo ikke aksepteres innenfor en religion som er et helt annet rettferdighetsbegrep, som strekker seg over et mye lengre tidsrom. For at der blir jo folk født ulike. Og jenter og gutter er forskjellige, og så videre. Ja. Og de blir født ulike, men det er som fortjent. For at hvis de blir født som et dyr, som en mark i år, så er det fordi at du ikke oppførte deg i ditt forrige liv. Sånn at det er ikke det at den nødvendigvis er mindre rettferdighetsorientert, men den er rettferdighetsorientert på en annen måte, da, vil vel mange si. Sånn som jeg tenker det samme innenfor islam, ikke sant? Altså hvis du er ordentlig troende muslim, så kan du ikke akseptere folkesuverenhetsprinsippet, fordi at Gud er suveren. Sånn var det innenfor deler av kristendommen også. Og derfor vil jo nasjonalforsamlingen i Iran aldri kunne ta makten. Det er jo fortolkning av Guds ord, eller Allahs ord, som er det som er det avgjørende. Så det betyr da at forestillingen om at disse rettighetene og denne tenkningen om individenes like rettigheter og like verdi overfor staten, at det skulle være universell. Det er en veldig... Det er et ønske om å gjøre den universell. Er det veldig så mye det? Det er jo fullt ut mulig, men det er et helt annet spørsmål. Ja. Ikke sant? Jeg kan jo for eksempel mene at menneskerettighetene bør universaliseres, fordi at det er det mest fornuftige. Et veldig sett av siviliserende verdier, som alle samfunn hadde vært
tjent mat ble mer utbredt. Og det fullt ut mulig å hevde det selv om du har en vestlig bakgrunn. Mm. Men da foretar man ikke det maktovergrepet overfor den andre, så å si, at man beskriver noe som universelt, når det faktisk ikke er det. Altså da anerkjenner man, ved å hevde at det er vestlig, så anerkjenner man den andre for dens forskjellighet. Altså, man anerkjenner at det er lov å ha en annen bakgrunn, og mene at noe annet er like moralsk rett. Ok, så menneskerettighetene er kompatible med religionen, men religionen er overhovedet ikke kompatible med menneskerettighetene? Jo, du kan godt tenke deg at religioner er kompatible. Det er jo avhengig av hvordan du fortolker religionene. Det vil finnes mange innenfor islam, som vil slutte opp med menneskerettighetene. Det vil sikkert også finnes mange innenfor hinduisme som er mot kastesystemet, som i aller høyeste grad vil oppfatte at menneskerettighetene kan forenes med hinduisme. Men det er jo noe annet å si det enn å si at dette er verdisystem som disse religionene historisk har uttrykt på samme måte som man har gjort i Europa. Mm. Og jeg mener da at det å tenke historisk her på den måten som jeg har gjort, og som jeg vil tro nesten alle idehistorikere som studerer dette her, ikke alle, men mange i hvert fall tidligere har gjort, vi mener at det er en måte å tenke om ideenes fremvekst på som er mer pluralistisk og mer demokratisk og mindre maktovergripende. Fordi at det som sagt vil erkjenne og anerkjenne eksistensen av ulike verdioppfatninger, som man ikke behøver på noen måte anerkjenne som likeverdige. Men se på normativ kraft, eller hva man vil etterleve og sånn. Men som likeverdig i den forstand at folk faktisk mener det. Er det det internasjonale gjennombruddet? Vil du si at det er en sånn akkumulasjon av din forskning og dine arbeider rundt dette med internasjonal bistandspolitikk? At den boken, for de som måtte være interessert i å vite mer om det, vil den summere den opp alt du har tenkt, tatt til deg, lært, funnet og sånne ting? Er det... Både ja og nei. Altså, jeg har jo, du kan si at før det internasjonale innbruddet så har jeg jobbet mye med idehistorien knyttet opp til Norges møte med verden og bistand og utenrikspolitikken. Så i den forstand er det kanskje en slags oppsummering. Men alt det jeg der skriver om da verden kom til Norge er helt nytt. Jeg har ikke skrevet noen ting om før. Og den analysen av det humanitære politiske kompleks som jeg snakker om, altså forbindelseslinjene mellom disse to politikksystemene, altså bistand og innvandring og integrering, har jeg heller ikke skrevet noe om før. Sånn at grunnen til at jeg skrev den boka hadde jo ikke egentlig noe med at jeg ville oppsummere ting, men en direkte foranledning var den diskusjonen vi snakket om for lenge siden. I går. Om disse flyktninger i Middelhavet, ikke sant? For da skrev jeg en artikkel i Morgenbladet som heter Narsissismens triumf, og folk ble jo forbanna, og den diskusjonen i Son, ja, det glemte jeg å si, den endte jo opp med at det ikke ble noen diskusjon, fordi at mitt standpunkt ble oppfattet som så umorask og så amorask, at det var liksom ikke noe å diskutere. Og det irriterte meg voldsomt, rett og slett. Fordi at jeg også da tenkte at hvis jeg ble møtt med den kritikken som har holdt med Midtøsten så lenge, og som tross alt har samarbeidet med muslimer og drevet med flyktningarbeid UNHCR, hva vil da skje med andre folk som hevder det samme? Det blir jo da helt umulig å diskutere, noe som er et viktig spørsmål for Norge. Det var det ene, og det andre var Libya-krigen, som du vet, som jeg har vært ganske opptatt av. Altså at ingen diskuterte det, og i den grad man da etter hvert oppsummerte og skjønte at krigen ikke hadde nådd den målen de sa, så var det ingen som ellers var det veldig få som prøvde å revurdere eller sette seg inn i hele situasjonen i 2011 på nytt, for å se om det kanskje var sånn at de tenkte feil, eller at de handlet feil. For at i Norge så er det sånn at nesten alle fortsatt sier at gitt det man da visste, så handlet man så rett man overhovedet kunne, både rasjonelt og på rask.
Kunne du gjenfortalt Libya sånn veldig kort fra start til slutt, og Norges innblanding, hva ble sagt og gjort, og hva så man i etterkant? Hvordan så på man i etterkant med når man så konsekvensene? Ja, nå kan det høres ut som, altså dette har jeg da også undersøkt, brukt mye tid på, ikke bare jeg, men også folk som jeg samarbeidet tett med, og jeg har også da laget en film om det for NRK Brennpunkt. Så dette har jeg undersøkt ganske mye. Og det som da var tilfellet, det var at i 2011 så var jo dette, stemningen var jo da den arabiske våren er på gang. Man så for seg at det var, i hvert fall så var det den offisielle retorikken, mange så det for seg, at dette var Østeuropa på nytt. Man kastet av seg det totalitære åket, og demokratiet vokste fram i Midtøsten. Og så oppfattet man da opprørene i Benghazi og Østre Libya på samme måten. Man plasserte det inn i denne arabiske våren, og Gaddafi ble da skurken nummer én, så klart. Altså han som ledet, han som var lederen av Libya. Så var det da spørsmålet hva Norge skulle gjøre. Mange var jo skeptiske. Jonas Gahr Støre var lenge skeptisk, for eksempel. Fordi at han sa jo at det er ikke så lett å bombe samfunn til demokrati og sånt. Så han var til å begynne med skeptisk. Men så i løpet av veldig kort tid, på grunn av det var et vedtak i FN, om Jens Stoltenberg skulle til Paris, skulle møte Sarkozy og så videre og så videre. Han presset på for at Norge skulle si ja til å sende F-16-fly. Og så hadde du hele den diskusjonen, ikke sant, som du kjenner til, om at man besluttet dette på SMS, når de forskjellige statsrådene, og partilederne, mener jeg, var på hytta, noen var der og noen var der. Ikke sant? Det er en latterlig, absolutt absurd diskusjon, forut for beslutningen om å bombe et land i Afrika, så klart. Men det er ikke det som interesserer meg, egentlig. Det som interesserer meg er mer den nærmest totale oppslutningen som beslutningen fikk. Ikke bare i befolkningen, men også blant den tradisjonelle venstresiden. SV var jo et veldig tydelig parti som argumenterte for krig. Og veldig mange argumenterte for krig, og det er lett å forstå det. Igjen, veldig dumt å moralisere her, men gitt at man fortolket verden på den måten som mediene stort sett beskrev den på, og som var på en måte det som var the conventional wisdom på den tiden, så var det jo sånn at ja, men her blir de utsatte, her blir det de demokratiske opprørskreftene blir her truet og kanskje drept av Gaddafi. Vi må gjøre noe, vi går inn og støtter dem. Og så kalte de da operation, ja. Men poenget er jo at hele aksjonen ble jo en aksjon for å skifte regime. Det var ikke henhold til FNs mandatet, men det var klart ganske tidlig. Hele argumentasjonen om at man kunne innføre demokrati i Libya ved hjelp av bomber var meningsløs. For at Libya var et, og det var en av grunnen til at jeg fra første dag var mot det, fordi at hvis du skulle ikke ha mye historisk kunnskap før du forsto at i det øyeblikket Gaddafi ble fjernet og det ikke fanns noen solid enhetlig opprørsbevegelse som kunne erstatte ham, så ville Libya gå i oppløsning. For at Libya hadde vært organisert som tre separate stater, så å si, under det osmanske imperiet i hundrevis av år, og akkurat samlet litt av Mussolini, altså fascisten i Italia, på 20-tallet, og ble jo selvstendig land først etter 2. verdenskrig. Så en veldig, veldig kort statshistorie. Hadde ikke forutsetning for å holde sammen. Du måtte ha en sterk mann for å klare det, som drev etnisk aritmetikk, som det ble kalt, à la Gaddafi. Og som brukte oljepenger på å kjøpe seg alliert. Så det var nødt til å gå galt. Og det gikk galt. Visste man da at det kom til å gå galt? Nei. Man var tatt av det var en krigseufori, det var det som var så rart. Det er en av grunnen til at det har vært interessant å studere. Det var rett og slett en slags begeistring for å gå til krig. For å svekke han først og fremst, eller var det for å ta han, altså fjerne han? Det var for å støtte opprørende første gang.
Man kunne ikke åpent si at det var for å fjerne ham, for det ville bryte med FN-mandatet, men man sa det likevel i stortingsdebattene. Mm. Så det lå i korten fra starten av, også i Norge, selv om han ettertid sa at det var ikke meningen. Så alle var klare på at dette var egentlig en kamp for å styrte Gaddafi, uten å ha noe alternativ. Og man snakket om at menneskerettighetene skulle realiseres i Libya, og de norske bombeflyverne var på en måte demokratiets spydspisser. Så hele norske bistands-Norge, hele bistands-Norge støttet det. Alle de humanitære organisasjonene. Alle de store mediene, så å si. Avisene. Med noen få unntak. Husker du hvem så unntakene? Klassekamp var unntak. VG var veldig for, Aftenposten var veldig for, Dagbladet vet jeg ikke, var kanskje litt mer usikker i hvert fall etter en stund, men dette, akkurat dette har jeg ikke helt present, dessverre. Mm. Men poenget var at det var helt, altså, NRK var helt, helt for. Så en ting er å være for i krigen, men en annen ting er å være krigseuforisk overfor et land i Afrika, på et kontinent hvor Norge hadde brukt 20 år på å bygge opp et image som et land som skulle utvikle landet på deres egne premisser. Mm. Alt dette var man villig til å skusle vekk. Men ikke fordi at man, og fordi man så ikke, man så egentlig ikke tydelig da, motsetning mellom dem, fordi at det ble oppfattet som bistand med andre midler på et vis. Det var bare nå F-16-flygerne som var de som skulle realisere demokrati og menneskerettigheter, og ikke bistandsarbeiderne. Mm. Det var sånn det ble argumentert for. Og derfor er det et særtilfelle i krigshistorien, på mange måter, som derfor fortjener masse oppmerksomhet, etter min mening, i fremtiden. Fordi at dette var ikke en krig som Libya hadde aldri truet Norge. Norge hadde ingen interesser i Libya, bortsett fra Equinor, som jo bare tapte på det. Mm. Og Yara, som bare tapte på det. Så det store norske næringslivet, bedriften, tapte, alle tapte på det. Så det var ikke noe, dette var ikke noen erobringskrig à la tidligere europeiske angrep i Afrika, ikke sant? Mm. Det er derfor den filmen heter De gode bombene. Så dette var en film, dette var en krig som ble ført i den gode saks tjeneste. Og hvor de, jeg sier ikke at alle aktørene tenkte sånn. Det kan godt være at Jens Stoltenberg tenkte på en annen måte. Det kan godt være at folk i forsvaret tenkte på en annen måte. Hva vet jeg? Har ikke undersøkt det. Veldig vanskelig å finne ut også. Jeg er opptatt av den norske opinionen, og alle de politikerne som ikke hadde noen grunn til å handle på den måten de gjorde, på grunn av det og det forhold til NATO. SV var imot NATO, men støttet det. Mm. SVs utenrikspolitiske leder var veldig tydelig. Vi må gå til krig. Og når du sa Venstre, Senterpartiet, alle sammen. Mm. Det er unikt. Når du sa befolkningen også var for det, er det da en logikk i at det var veldig lite protester i befolkningen? Altså du tenker da at da, så lenge det ikke er noe motstand eller protest i befolkningen, så da støtter man det mer eller mindre? Det var ingen alternativ diskusjon. Husk på i Irak, da det var snakk om at Norge skulle delta i Irak, så var det 60 000 stykker i demonstrasjoner i Oslo. Største demonstrasjonen kanskje i landets historie. Da Norge skulle Da det var snakk om at Norge skulle delta i USAs krig mot Irak i 2003, da tror jeg det var 60 000 mennesker i Oslos gater. I 2011 var det ingen. Mm. Og i 2011 skulle Norge spille en hovedrolle i bombekrigen, altså Norge slapper 10% eller noe sånt av alle bomber som ble sluppet. Mm. Så vi spilte en framskutt rolle. Sånn at dette er jo ikke spørsmålet om man er for eller mot krig, for eller mot NATO, altså, dette er en diskusjon som er helt annerledes. Altså, du hører det er ikke det som er mitt spørsmål. Mitt spørsmål er, hvordan var det mulig at så mange uten egentlig en krigers mentalitet i det hele tatt kunne være euforisk for en krig med den begrunnelsen over så lang tid, og selv nå i ettertid, når man vet hva som har skjedd, forsvarer sine handlinger den gangen ved å si at
Vi visste ikke mer, og vi kunne ikke vite mer, og derfor så handlet vi sånn som vi gjorde. Mm. Og det klart at det var mulig å vite noe mer, for det var mange som sa at vi vet ikke nok. Jeg mener, Bulgaria var ikke med på krigen, med den begrunnelsen. Tyskerne ville ikke være med. Altså, det var protester i engelske, der var det forskjellige folk som mente forskjellige ting. I USA så var det folk som mente at det var grunnlovsstridig. I Norge var det Et sånn appellerende David mot Goliat narrativ som spilte inn der med Gaddafi som Det var det helt sikkert, men det er jo da en merkelig måte å framstille David og Goliat på, for at poenget var jo at Eller en veldig, sånn veldig stor, sterk herskende part og en mindre svak part at, ja, det var den, at det er litt mer narrativ at det er Det var den manipulerende narrativen, altså, som var, uansett hva den skyldtes, og om den var planlagt, eller noe, det vet ikke jeg, men i realiteten så var det en manipulerende narrativ som framstilte Gaddafi som den store sterke, men han viste seg å være uhyre svak. Mm. Han ble vipet av pinnen. Like that. Mm. Flystyrken hans ble jo knust i løpet av noen dager. Han var i realiteten nærmest fanget sitt eget hus, ikke sant? Eller han måtte rømme fra det ene stedet til det andre etter bare noen dager. Mm. Så forestiller man at han var den store, sterke diktatoren, var så klart, hadde ingenting med realiteten å gjøre etter at krigen brøt ut. Selv om han var en diktator i Libya, ja. Interessant. Hva tror du blir etterspillet nå? Er det etter her noe man begynner å ta opp igjen? Ikke Norge. Nei? Ja, dette er en diskusjon om et lag død. For her satt man jo regjeringen Solberg. Altså, vi har lagd disse filmene og sånn, og skrevet masse artikler her og der, og andre også enn meg, så etter hvert så ble det der press på regjeringen. Mange aviser også støttet det, at man skulle nedsette en undersøkelseskommisjon, eller en evaluering. Mm-hmm. Men den evalueringen var en evaluering som overhodet ikke var uavhengig. Det var ledet av Jan Pettersen, tidligere utenriksminister og partileder av Høyre, og folk fra Forsvaret og så videre og så videre. Ja. Så konklusjonen var gitt på forhånd. Mm. Og hele greia var først og fremst en evaluering for å gjøre deployeringen av tropper internasjonalt i fremtiden mer effektiv. Altså, bruke denne som en måte å kunne gjøre tilsvarende ting i andre land. Så kompetanseheving, som det heter på bedriftsspråket. For deployering, dette er begrepet de bruker, jeg synes det er litt morsomt. Deployering. Deployering. Det er da å sende ut soldater. Og konklusjonen var at Norge handlet gitt betingelsen og forutsetningen rett. Og det sier Søreide Eriksen i Stortinget, det sier dessverre Jonas Gahr Støre også, altså det sier, det er på en måte, med ett unntak, Signe Navarsete som vel mener at hun ikke ville gjort det samme på nytt, så sier nesten alle de andre at vi gjorde hva vi kunne gjøre, det var rett. Og det er veldig forskjellig fra hva som er tilfellet i England, hvor man jo har gitt Cameron-regjeringen ansvaret for å feilvurdere situasjonen i Libya fra første dag. Mm. USA og Obama sier at den største feilen jeg gjorde var Libya-krigen. Men i Norge, veldig interessant. Huh. Ja, det er ganske interessant, men er det noe så enkelt som at politikere går tilbake på ting, sitter ekstremt langt inne som med tanke på miste fjes, eller? Jeg vet ikke, jeg vil ikke tolke det til sånn psykisk Eller også internasjonalt, når vi er tilbake til sånn bistandspolitikk, som også handler mye om relasjon til nettverksbygging, altså politikere som vil komme seg ut i feite verv rundt omkring når de er ferdige med Stortinget, så kommer seg til Nei, jeg vet ikke, men det kan jo også ha sammenheng med at den norske forsvarsstrategien har endret seg. Norge er jo nå involvert militært i Irak, ikke sant? Involvert i Syria, involvert i Afghanistan. Altså dette tradisjonelle bistands-Norge fra 1980-tallet, hvor Norge sendte ut snille, godhjerta folk som jobbet for en slik og ingenting han har sagt for. Det finnes jo ikke lenger. Ikke sant? De eneste For at det finnes jo nesten ikke eksperter innenfor den bistandssystemet lenger, at man samarbeider med lokale partner og sånn. Så mange av de ekspertene som Norge sender ut, det er jo militære eksperter og politi. Mm. Sånn at alt dette har endret seg.
Det kan jo at det et uttrykk for det, at man kjenner til dette, at man vet at dersom man sier noe, så vil man opponere ikke bare mot en bestemt fortolkning av Libya, men mot en utenrikspolitikk som man kanskje enig i, eller som man ikke har diskutert ordentlig. Altså, igjen, dette ikke hvor man for eller imot Irak og Afghanistan og Syria. Det for meg, altså det er separate spørsmål, som også dere, altså, som jeg enkelt må ta stilling til. Men det som interessant at Libya-aksjonen må jo selvsagt ses i et sånn sammenheng. Altså at den norske politikken har endret profil. Fra å være en klassisk, primært bistandsaktør, fortsetter å være det også, så er vi nå også blitt en ganske høyprofilert militæraktør. Men begynte ikke det her også før, men under et annet mantra, eller et annet, skal vi si, titel, altså sånn så fredsbevarende styrker i ja, men det var på Balkan, det var, jo. Ja, og, og Libanon og... Det er forskjell. Libanon okay. Var FN. Ok, det var FN. Ja, og Mali er FN, og Kongo er FN. Akkurat. Men Balkan, men, der sendte vi vel ned mot... Det var NATO. Det var Norge med å bombe ut. Og da er det noen sånn fredsbevarende styrker, er det det heter da? Men altså først var det en bombeaksjon. Det er også, ikke sant, mot Serbia særlig, mot serberne. Altså i forbindelse med krigen om Kosovo. Men så etter det har man vært involvert i fredsbevarende styrker, og det er man jo fortsatt. Men Libya, det var ikke NATO? Libya var NATO. Libya var NATO. Altså, det var en FN-resolusjon som ga grønt lys, men det var NATO som stod i spissen for det, og jeg gjennomførte det militært. Akkurat. Ja. Men det var bra, og en bra, skal vi si, oppvåkner, eller gjenfortalt, om det var interessant å høre, og få en oppfriskning på det. Ja, altså, ja. Det føles veldig lenge siden. Ja, det føles veldig lenge siden. Men jeg mener, hvis man opptatt av nyere norsk historie, og idehistorie og verdensbilder og selvbilder og sånt, så er det klart at det er i hvert fall for meg umulig å se bort ifra en sånn hending. Fordi at den er så overraskende, og hvis man ser det i et langt historisk perspektiv, med bistand og sånt, så er den nærmest uforståelig, ikke sant? Men den blir jo så klart mer forståelig når du tenker geopolitikk og allianser og alt sånt, men, og det er derfor selve begrunnelsen fra de gode menneskene, som jeg kaller det, det er de som interesserer meg. Kirken gikk for. Kirkens preses argumenterte for bombing av Libya. Ja, vi hadde en bra overgang her i sted, hvordan, som jeg tenkte i sted, men da gikk vi over på Libya i stedet, men det her med å få motstand på prosjektene dine, på bøkene dine, ting du produserer. Det er vel ikke i nærheten så mye motstand og merkelapper som dukker opp når du snakker om, skal vi si, internasjonal bistandspolitikk og geopolitikk og verdenshistorie og den type ting, som så det ble med det internasjonale gjennombruddet. Og når du skulle, når du, som du sa i sted, den siste delen i boka, altså, som handler om integrering og innvandring, der var det jo... ble du overrasket eller forventet liksom, den pushbacken du fikk der med merkelapper og hatter som vi snakket om litt på telefonen i dag tidlig? Nei, altså kan si at opp igjennom årene så har jeg fått som passer på å skrive ganske solid når det gjelder analysen av bistand nå, fordi at det var jo et tema som ble oppfattet som, og med rette på et vis, som nasjons prosjekt på den globale arena som organiserte Norges moral i en ellers vond verden. Og da det å se på dette fra en annen synsvinkel, eller det å, som jeg mener at jeg gjorde, kun analysere det med helt vanlige
samfunnsvitenskapelige historiske begreper, det ble i seg selv oppfattet som en trussel hos mange, fordi at det gjorde det vanskeligere å argumentere for det på den måten som de var vant til. Ikke sant? Det ble med en gang mer krevende. Pirket du liksom borte i godheten? Ja, det mer ja og forestille meg at man... Ja. Mm. Det, og, sånn at det var jo masse kritikk, ikke sant? At man oppfattet det, men da jeg ga ut Binder av de andre, så var, hadde jo VG på første siden. Det var 1990. Mm. Bokbombe mot uhjelp, det var ikke mot uhjelp i det hele tatt, men det var en analyse av uhjelpen, men det var sånn det ble oppfattet. Mm. Men allikevel så vil jeg si at selv om jeg synes det tidlig var ganske tøft, det kanskje dumt å si, men det klart at det å stå utenfor dette språklige fellesskapet og det perspektivet som bistandssystemet representerte, det var jo i tider en ganske ensom affære. Ikke? Mm. For det var nesten ingen som gjorde det. Mm. Og vi lagde noen filmer, for eksempel, det en av de få, noen av de få filmene som egentlig har blitt lagd om norsk bistand fra et kritisk ståsted. De som jeg hadde laget sammen med noen journalister i TV2, altså Per Christian Magnus og Robert Reinlund og Anne-Marie Groth. Men du har helt rett, det internasjonale gjennombruddet, det var først da jeg, altså sånne ord som at jeg var liksom rasist, eller til og med snakket som nazist i mellomkrigstiden, var etnonasjonalist, nasjonal, jeg vet ikke, høyre nasjonalpopulist, men den ene etter den andre, det kom jeg først da. Mm. Og at jeg var en juksemaker, og alt det der kom jeg først da. Altså det var da... Det er sånn slus at det er en anmeldelse blir etterfulgt av en annen som blir drøyere, eller? Altså, du husker du refererte til Morgenbladet sin... som sammenlignet med nazisme, var det ikke... Jo, ja, med det som skjedde i mellomkrigstiden, ja. Det er sånn at det er veldig... Det er bare nesten litt uforståelig, den kritikken gitt hva jeg ellers har gjort, ikke sant? For det hadde ellers hele forskningen gått på å analysere norske stereotypier av den andre, ikke sant? Klientisering, alt dette som jo jeg holdt med i alle år. Og så plutselig ble oppfattet og ble beskrevet som en som er etnonasjonalist og som hater utlendinger og som er helt mot muslimer og som er helt imot pluralisme. Ja, jeg vet ikke hva. Det var på en måte ingen grenser. Men det har jo også sammenheng med at dette var et felt som ikke var diskutert og som ikke var studert. Hvordan håndterte du det? Nei. Har du hud? Neida, det må du ta vekk. Nei, nei, altså, det var klart at innimellom så synes jeg jo ikke det var så særlig hyggelig, men samtidig så forstod jeg jo det at, og det har jo noe med forskningsnatur å gjøre, og etter min mening og sånn som jeg definerer hva forskning egentlig bør være, at en forskning som ikke skaper diskusjon og motstand, det er som å være en komiker som forteller en vits som ingen ler av. Mm. Fordi at da forteller du ikke noe nytt. Du forteller ikke noe utfordrende. Og hva er da poenget med å drive forskning? Da kan du jo like gjerne selge pølser. Mm. Da er det ikke verdt det å bruke tiden på, rett og slett. Så gøy er det ikke. du må jo finne ut noe nytt. Mm. Og i det øyeblikket du finner noe nytt, og kanskje noe som er kritisk da, mot den herskende oppfatningen, og sånn vil det alltid være innenfor alle mulige slags sammenhenger, det er noe som etableres som absolutt sannhet. Eller som i hvert fall dominerende måte å se ting på. Og denne måten, den dominerende måten å se ting på, så ofte det er knyttet opp til forskjellige typer maktinteresser, den liker ikke når det kommer utfordrende perspektiver på det de holder på med. Sånn har det alltid vært, og sånn vil det alltid være. Men dette var da et spesielt ømtålig tema, fordi at det var knyttet opp til moral på den måten som det var. Ikke sant? Det var noen standpunkter som per definisjon var rett moralske. Og det var så å si tilstrekkelig å hevde at man hadde rett moral for å begrunne hva man gjorde. Og i en sånn politisk moral sammenheng, så vil jo kritiske analyser som forholder seg til, i hvert fall forsøksvis,
fakta oppfattes som et problem som en potensiell bombe under arken. Og sånn fungerte det også litt, ikke sant? De hadde jo 30, det var jo 30 møter rundt om i landet, ikke sant, som diskuterte denne boka. Og det var mange som kjøpte den, som du vet, og den blir, den er ikke, altså den, er, den har ikke, den har ikke gått av med døden, den boka, den fortsetter å selges, den vil fortsatt bli diskutert. Så jeg tror at den, i tillegg til mange andre bøker som ble skrevet og mange andre ting som ble gjort, så begynner det til å utvide, tross alt, diskusjonsrommet når det gjelder innvandring og integrering, og etter min mening, nettopp ikke på en fremmedfientlig måte. Ikke det helt tatt. Men på en balansert måte som gjør det mulig å diskutere uten at det fremmedfientlige, sånn som det har gjort i mange andre sammenhenger, får overtak. For dette er jo er ikke en bok mot innvandring heller, ingen kan si det. Jeg har ikke noen synspunkter på det. Det er ikke en bok hverken for det ene eller andre, og det vil folk se om 5 år. Det er ikke noen synspunkter der om sånne ting. De prøver å forstå hva som har skjedd, hvordan man har fortolket det, hva som førte til det, hva som førte til det, hvordan man begrunnet det, og så videre og så videre. Så kan det være svakheter ved det boka, så klart er det svakheter ved boka. Det kan være feil der, så klart er det feil. Selv om mange, selv om noen av disse bekatellene, som at jeg skrev at den der sangen om vi alle like, men det er utenpå, vi alle forskjellige, men det er utenpå, ikke skrevet av Jo Tenfjord, men av Margrethe Munthe. Utrolig irriterende, for at jeg vet så godt, for at Margrethe Munthe, jeg hadde barn på Boltløkka skole, jeg vet så mye om Margrethe Munthe, og så går i den fella. Utrolig irriterende. Eller, det var ikke en fell engang. Altså, sånne ting. Det er jo bare et feil navn. Altså, jeg tenker jo det. Er jo... Ja, men... ja, men det er ikke sånn feil der av den typen. Ja. Ikke noe substansielt. Overhovedet ikke. De sier at jeg har sitert feil, og snakket sitert feil. Det ble påstått at jeg har sitert feil, men da må man gå inn og se hva er det jeg faktisk står der, hva er det som står i kilden. Sånn at det avviser jeg. Altså, jeg avviser det helt. Men feil i boka er det, men det er... av denne marginale typen. Men poenget med, jeg mener at hovedpoenget med å drive, altså for meg, så var det sånn at i hvert fall jeg, som forsker og som, jeg lærte noe nytt når jeg holdt på med det, altså jeg forsto det internasjonale gjennombrudd bedre da jeg hadde satt punktum enn før jeg visste noe, før jeg begynte å skrive boka. Og for meg er det på en måte nok, på et vis. Og jeg tror, men jeg tror også at andre vil ha, vil se at uansett hva de ellers måtte mene om det, så tror jeg at de etter hvert forhåpentligvis kan anerkjenne at det er en bok som overhovedet ikke hverken er etnonasjonalistisk, høyrepopulistisk, innvandringsfientlig, muslimfientlig, islamofobisk, har ingenting med det å gjøre, men den setter spørsmålstegn ved islamisme, den setter spørsmålstegn ved begrunnelsen for innvandringspolitikken, den setter spørsmålstegn ved hvordan man forstår multikulturalisme. Alt dette gjør den. Men det er jo et helt annet, det er en helt annen tematikk. Er det liksom et trygghetstegn i og med at når det blir dratt fram alle de her tingene som du nevnte nå, sånn, som i boken handler jo om veldig mye mer enn bare det, så merker du at liksom det er det liksom urettferdig å bare bruke så mye tid på den delen framfor de andre delene som også fortjener oppmerksomhet? Ja, men det er jo, men det er enig, men, altså jeg, men bare komme litt tilbake til det jeg sa til å begynne med her. Da, altså jeg tror altså, det å skape debatt og motsetning sånn er ikke seg selv et mål man driver forskning, men samtidig så mener jeg at det at det skaper debatt og motsetninger og konflikt, det er heller ikke noe problem. Altså, det er ikke nødvendigvis et kriterie hverken på at forskningen er god eller dårlig. Men det betyr at den er relevant på et eller annet vis. Ja, det indikerer jo noe. At den har en relevans. Ja. Sånn at det er det ikke, altså det er det ikke tvil om at boka har hatt. Den har hatt en relevans. Mens
spørsmålet er, som forskningsmessig, er jo da om den bringer fram perspektiver, begrepsapparater, metodiske grep, som kan være hensiktsmessig for å forstå denne type prosesser i samfunnet. Og jeg har jo da tenkt sånn at det har vært et like, altså det har vært et like viktig prosjekt for meg som det andre. Mm. Selv om jeg skjønner jo så klart at sånne ting vil, i hvert fall det første omgang, spille en langt, langt mindre rolle. Men jeg opptatt av da prøve å understreke at det forskjell på å drive forskning og å drive journalistikk eller å drive synsing. Mm. Det klart det ikke like lett å holde tunga rett i kjeften, som det heter. Eller å, men jeg har i hvert fall... Men det må jo være et ideal, tenker jeg. Mm. Fordi at jeg er samfunnet også tjent med at de ulike systemene opererer på forskjellige måter, altså at journalistikken er journalistikk, og forskning er forskning. Det er en del av samfunnets potensielle pluralisme, som forskerne i hvert fall ikke bør utfiske. Så derfor er jeg er veldig fornøyd med at boka har skapt debatt. Så klart, men jeg tar ikke det, og som jeg sa i sted, en forskning som ikke skaper noe diskusjon, er, etter min mening, enten så originalt, at det vil på et eller annet, eller så er den rett og slett podkastet. Mm. Så jeg har ikke noe mot, det er fint, at, men det er ikke noe kriterier på noe som helst. Jeg skjønner. Men hvordan opplevde du intervjuet med Ole Torp i 2018 da? For det var jo sånn ekstremt innvandringsfokusert, var det ikke det? Jo. Oh, ja, det er sant. Nei, altså, jeg må si at jeg ble veldig... Altså, jeg skjønte det først etterpå hvor sært det intervjuet var, ifølge hva mange så. Jeg har aldri sett etterpå, eller jeg har ikke sett det selv. Mm. For at mens du holdt på det, han var jo veldig hissig og veldig insisterende. Men det er jo sånn... Og veldig overraskende for meg, fordi at det vi hadde snakket om på forhånd, så var tonen helt annen. Så det kom litt som et bakholdsangrep. Mm. Men jeg tenkte at ja. Så jeg synes det i og for seg ikke... Nei, jeg synes i og for seg ikke det var så veldig ille. Men jeg hører jo av folk jeg stoler på, at det var et veldig atypisk Torp-intervju. Sånn, i det formatet. Mens andre personer som er intervjuet, liksom bare ble klappet inn og gledet ut, så var det angrep fra første stund. Men det ligger vel kanskje en viss forventning hos hans seere eller følgere eller redaksjon at hvis han ikke hadde gjort det, så hadde han fått pushback på det. Jeg vet ikke, men det er jo andre han... Poenget er at jeg skjønner jo at intervjuformat, altså stort sett så er det tonen en helt annen. Ja. Uansett hvem man møtte, men nå har han jo gått av det. Nå er det vel det programmet tatt av, er det ikke det? Jo. Så det var en opplevelse, og jeg... Sånn skjer. Ja. Men det er jo det fine også med sånne vinduer, at det øker jo sannsynligvis. Det er jo liksom som Nassim Taleb sier, at du kan aldri... Det er ingenting du kan gjøre i offentligheten som gjør at du selger mindre bøker. Mer eller mindre. Da skal det nesten være sånn ekstreme skandaler, at du blir helt avskiltet, men... Jo, det kan du si, men altså, jeg tenkte vel ikke på det først og fremst som en sånn salgsfremstøtt heller. Nei, det tenkte jeg ikke heller på heller, men altså, det er ingenting som kan... la meg omføre meg at det er jo veldig lite som kan skade oppmerksomheten og rundt boka og prosjektet. Nei, det er jeg enig. Det er jo det fine med det, liksom, med en bok. Ja. At den er veldig usårbar i den forstand. Ja, det er jeg enig i, fordi at... For det er jo så klart veldig hyggelig at, og det er veldig positivt som sagt, at denne tematikken blir diskutert, og forhåpentligvis. Jeg var i hvert fall med på veldig mange møter hvor dette ble diskutert på en mye, mye mer sivilisert og balansert og hyggelig måte enn det som hadde vært mulig et par år tidligere. Det vil jeg påstå.
Og det skyldes selvsagt ikke bare boka, men det skyldes litt boka. Du, jeg bare ser på klokka her. Den 2,5 time vi inne I episoden her nå. Vil du fortsette litt til, eller vil du tenke, er du på tide å runde av det litt, litt opp til deg her? Nei, vi kan vel kanskje... Altså, jeg har god kondisjon, men jeg tror kanskje vi kan begynne å runde av. Det var litt... Ja. Jeg kjenner jeg begynner å bli litt... Begynner vi tørre i... Nei, ikke tørre, men... Ja, kanskje innebærende. Gjør du det, ja? Nei, jeg spurte deg. Det du som har stått for snakkingen her. Så det, Er det det? Er ikke det deg? Ikke, det vil jeg virkelig ikke påstå. Men nei, det jo utrolig mye mer vi kunne prate om, og det, nå ble det jo til at vi gjorde en sånn, nesten sånn semi, vi touchet vel innom ganske mye av det internasjonale gjennombruddet her nå, mer enn vi gjorde kanskje gjennom bøkene og prosjektene rundt vannets menneske og vannets historie og den siste boka I verdenshistorie, men jeg sånn, hadde kanskje lite håp om at vi kanskje kunne prate om det en annen gang, altså bare tatt for oss kanskje bøkene. Vi kan jo prate om det litt etterpå, eventuelt, for det er jo litt interessant, synes jeg, å kunne gå liksom I dybden av en bok I episode bare veldig somatisk. Nå har vi jo gått veldig over hele, både med bakhistorie og gjort det veldig digresjonsrikt her, så det veldig hyggelig at alle som hører på nå, snart 3 timer inn her, steierne henger igjen her, det sånn det skal være. Det faktisk ganske mange, det mange som spør hvor mange som gidder å høre på så lenge, og det jo da statistisk sett en tredjedel da, av de okay. som begynner å høre på okay. med til slutten da. Det så det de knallharde folkene. Så vi kunne jo avslutte litt med sånn, dette jo litt sånn, Jeg synes det veldig interessant, så må du bare si at, hvis det, at det ikke så mye å prate om det, men sånn, det jo litt det her med hvordan du legger opp arbeidet ditt, da. Hvordan har du sånn, veldig faste rutiner når du I skriveprosjekter, står du opp, lager kaffe, arbeidstid, golfbanen, holdt på å si, eller noen sånne rutiner som I forfatter... delen av livet ditt? Nei, helt uten rutiner. Du vil si, holde på hele tiden. Så full maskin hele tiden. Men hva tar du... Det snakket vi liksom innledningsvis, det her med å holde flere prosjekter I gang, så du er ikke typen som tar lange ferier og tar fullstendig pause fra arbeidet. Det liksom, det ligger I hodet konstant. Har du alltid gjort det? Mm-hmm. Ja. Uten avbrudd? Ja. Det ikke sant... Ja, altså, uten å avbryde. Altså, jeg har prøvd å forene det, ikke sant? Jeg har alle ferier, I hvert fall opp gjennom historien fra barna var små, var jo reiser I Europa med bil opp og ned langs elver og museer. Og, ja. Så ikke den... Ja, så jeg har sett mye, for å si det sånn. Og nei, så har jeg ikke... Eier minst mulig som distraherer. Mm. Leser ikke aviser. Altså, nei, men altså, du skjønner. Ja, du leser ikke aviser, nei. Nei, lite. Nei, fordi at det ekstremt mye støy? Lenge siden, ja. Altså, jeg leser jo, nå leser jeg litt for mye på grunn av koronatider, men, ja. Men nei, altså sånn at jeg har vel en ganske høy arbeidsmoral. Mhm. Dedikasjon til, altså, men det sånn, når du først begynner på noe, så skal det bli ferdig. Har du en sånn filosofi på ting? Men først påbegynt, så skal du gjøre det ferdig, enten om det blir, du skal sette et endelig punkt. Ja, må jeg bli ferdig, altså, alt, de har jo kassert prosjekter for all del. Ja, men de ferdige I sin form da? Nei, da blir det ikke, altså, jeg får det ikke til, eller det blir ikke interessant. Så det finnes jo, så klart. Men nei, altså jeg skal ikke overdrive at jeg arbeider helt, men jeg har ikke noe sånn jeg har ikke noen klare ritualer. Altså, det jeg holder på med det jeg synes det utrolig spennende. Ikke sant? Da, Føles det ikke så mye som jobb? Nei, eller litt det? Det gjør det ikke. Så da... Da det jo sånn at når du har anledning, så gjør du det, rett og slett. Mm. Og så spørsmålet hvor ofte du har anledning. Og det jo ikke alltid. Mm. Men sånn det nå.
Er det sånn for å kunne være så produktiv som du og så ha det der det mindsetet der, trener du mye, har du noe spesielt kosthold? Nei. Ikke noe, du har ikke noe sånn dogme der, du har ikke noe på søvn? Overhovedet ikke. Ingen dogme. Det veldig interessant. Det det bare altså et fullstendig dynamisk, lystbetont liv uten... strenge leveregler? Dynamisk, lystbetont liv, det er dine ord. Jeg sier at jeg har ikke noe... Det har jeg overhovedet ikke sagt. Det jeg har sagt, jeg har ikke noe sånne dogmer om at jeg må spise det, eller jeg må trene det, eller jeg må stå opp da, eller jeg må legge meg da, eller... Det er en moderne optimaliseringsgreie der. Kanskje det er blant generasjonen under. Det er veldig liksom på det jeg skal optimalisere kropp, hodet, til å være mest mulig produktiv. Men din generasjon er kanskje ikke så opptatt av den biten der. Jeg vet ikke, jeg har aldri snakket med noen om det. Nei, det var det jeg var så interessert i, for det er ting som er veldig inn å prate om med folk som driver i de disiplinene som forfatter og skaper og produsenter. Da. Og liksom holde seg i gang, og hva er det som får deg, hva er det som driver deg? Det er jo sånn, litt sånn klisjé-spørsmål, da, sånn der, hva er det som driver deg dag for dag, og så videre. Går det noe svar på det? Nei, altså, dette kan man jo svare på enten dypt og filosofisk, han har sagt, eller essensielt å vise til diverse bøker og inspirasjonskilder, han har sagt, eller man kan snakke helt sånn. Gjerne det første, hvis du orker. Ja, og orker. Det vil da ta for lang tid igjen. ja. Så, nei, altså. Så, hvis man skal si det helt, som plain og enkelt, så er det jo veldig enkelt. Så lenge du har problemstillinger som man oppfatter som uhyre interessante, og som man vet at dersom ikke jeg gjør det, så er det ingen som gjør det. Mm. Og jeg samtidig oppfatter de som ikke så viktig, men litt viktig. Da trenger jeg jo ikke noe mer, egentlig. Så lenge jeg er frisk noglunde og har et sted å jobbe og har mat på bordet, ikke sant? Hva mer liksom? Mm. I forhold til jobben da, så jeg trenger ikke noe annet regime for å pushe meg eller beskytte meg eller hva det skal være for noe. Men det er liv uten arbeid? Ja, liv uten arbeid. Vil det vært veldig tomt, eller? Altså sånn, hvis du ikke skulle jobbe... Ja, altså hvis du ikke skulle hatt noen prosjekter, eller? Ja, det, for meg, ja. Ja? Ja, så det kommer an på hva det... Da ville jeg sikkert fylt med et eller annet, men altså for meg nå, altså ja. Det vil jeg tro, for at som sagt, jeg er jo ikke alene her, men jeg har en familie. Så jeg kunne jo alltid ha fylt med noe annet, og jeg kunne vel ha utviklet mange ulike interesser. Mm. Men det har jeg ikke hatt noe behov for. Mm. Og har heller ikke oppfattet det som nødvendig, selv om mange ville si at det bør man ha. Men hvor står det skrevet? Ikke sant? Det er mange som lager sånne mange regler eller ideer om hvordan livet skal være. Mm. Men det har ikke jeg. Altså, sånn sett. Jeg har det mye enklere. Mm. Rett og slett. Jeg liker den filosofien her, altså. Det må jeg bare si. Men hvordan synes du det har vært å podcaste i 3 timer, da? Kontra dette her vel? Nei, altså, for det første, jeg vet ikke akkurat hvor lang tid det har tatt. Jeg har ikke klokke på meg. Det har faktisk tatt 3 timer. Jeg kjenner jeg begynner å bli litt tett i nesa, som det heter, og litt rusten i røsten. Ja, og det er dårlig lokal der også, skal sies, men, sånn luftmessig, men... Det var veldig hyggelig å ha deg på besøk her, det må jeg bare si. Ja, jeg håper at det er du som har invitert meg. Jeg har aldri snakket med deg før, og jeg aner ikke hva du syns, men her er jeg nå. Ja, jeg er i hvert fall veldig fornøyd. Jeg håper, og jeg tror også at de som har hørt på hele sulamitten her, også har satt veldig pris på den reisen her. Da. Så at det ble i hvert fall en god mix av både bakgrunnshistorie og hvordan du jobber, og fikk tørt seg innom... Ja, mange sentrale ting og prosjekter og bøker og litt historie. Så jeg synes det har vært veldig lærerikt. Så jeg håper altså de som har hørt på synes det samme. At du synes det var en artig opplevelse å gjøre det her. Så det er jo litt annen type
å ha en samtale tre timer enn det foredraget som du også har gjort kanskje veldig, veldig mye mer av. Nei, hyggelig det. Ja. Absolutt. Jeg må si takk for besøket. Takk for at jeg fikk komme.